I've drummed it into our players that they are privileged to play for you. Call a ticket quickly, Origi! Yeah! And Mission Impossible is accomplished! It's 7 for Liverpool! Sensational! Astonishing! Incredible! Du hører på Pausepraten, dokumentar fra Liverpool Supporterklubb Norge. Jeg heter Mari Lunde, og dette er historien om Bill Shankly. Historien begynner 2. september 1913 i Glenbuck. Jeg kjører de 3,5 timene det tar fra Liverpool til denne vesle forlatte plassen i Skottland en mandag i mai. Tre store, sorte kuer spiser høy fra en traktorvogn på et jorde, like før man svinger opp til parkeringsplassen ved Glenbuck Heritage Village. Fuglene kvitrer, gjestene kakler, men det er ingen andre mennesker å se. Vinden røsker godt i meg når jeg går ut av bilen og tar innover meg det som er Glenbuck i dag. Men jeg er her helt alene. Det er meg. Jeg kan høre noen skyer i bakgrunnen. Det er helt sikkert sauer i området også, fordi det var jævla mye sau på veien. Men det er helt, helt sprøtt at dette en gang var en liten landsby med masse hus. Det er ingen hus igjen. Bill Shankly selv har jo kalt dette for Yttre Mongolia, at det kunne minne om Yttre Mongolia, og jeg har aldri satt min fot i Mongolia, men jeg skjønner godt hva han mener med disse åpne slettene. Men det er fint. Her finner man også en minnestein til Bill Shankly. Seldom in the history of sport can a village the size of Glenbuck have produced so many who reached the pinnacle of achievement in the chosen sport. This monument is dedicated to their memory and to the memory of one man in particular, Bill Shankly, the legend, the genius, the man, står det her. Og her kommer Liverpool-supportere fra fjern og nær og legger ned flagg og skjerf og noen fotballer, noen luer, et munnbind til og med. Det er jo koronatider, eller det har jo vært koronatider. Du er unnskyldt hvis du aldri har hørt om Glenbuck. Men den lille landsbyen, 40 mil sør for Glasgow, er ikke glemt, selv om så godt som ingenting står igjen i dag. Her finner du bare en Heritage Village som åpnet i 2019, og som hyller landsbyens imponerende fortid og menneskene som gjorde Glenbuck til Glenbuck, og satt stedet på fotballkartet. Glenbuck ligger i East Ayrshire og ble bygget ved siden av Glenbuck Lock, en lock på elva Ayr. Locken er menneskeskapt, bygget av franske krigsfanger for å skape energi til et bomullsspinneri i byen Katrin, rundt 20 kilometer vest for Glenbuck. Vannet sies å være fullt av ørret, men ingen fisker. I Glenbuck ble det først opprettet et jernverk i 1796, før kullgruvene dukket opp de neste årene. Her bodde det mennesker, familier. Det var ikke mange. På det aller meste bodde det under 1700 her, men det var liv. Nå er det ingen bygninger igjen. Den siste kullgruven stengte i 1933. Skolen stengte i 1951. Matbutikken i 1953, og innen 1954 hadde mesteparten av befolkningen blitt flyttet til nabobyen Muirkirk. Etter hvert forsvant alle husene. Ingenting står igjen, bare et enormt dagbrudd, en utendørs gruve oppe i fjellene. It started in Glenbuck in the 2nd of September 1913. Barbara Alexander er en flott dame, tidlig i 80-åra. Hun lukter godt. Hun har rød neglelakk. Hun tar på seg leppestift hver dag, sier hun, selv på dager hvor hun ikke forlater huset. Hun gir lange, gode klemmer, og hun kjenner alle i Cumnock, en landsby en 20 minutters kjøretur fra Glenbuck. Jeg møter henne på et hotell i Cumnock, men hun vil til Glenbuck. For det var i Glenbuck Barbara vokste opp. Hun bodde der helt til 1970-tallet, da hun møtte mannen sin og flyttet til Cumnock som en av de siste som forlot Glenbuck. Moren til Barbara, Elisabeth, hadde 9 søsken.
De var 5 gutter og 5 jenter, i tillegg til foreldrene John og Barbara. Den yngste gutten i familien het William. William Shankly, som skulle bli kjent i en hel fotballverden som Bill Shankly, mannen som revolusjonerte Liverpool Football Club, og som har satt sitt preg på en hel fotballverden. En mann av folket, et unikum av en fotballmann. Barbara er Bill Shanklys niese. For henne heter han ikke Bill Shankly. Han heter ikke Uncle Bill heller. For her, i denne delen av verden, så er det ikke det navnet Bill Shankly er kjent under. Her heter han Wally Shankly. I'll just start calling him Wally because in Muirkirk, if you said, what about Bill Shankly? Oh, I don't know Bill Shankly. What about Wally? Aye, that's who it is. Shankly-familien bodde i et hus i det som ble kalt Miners Row, eller Monkey Row, i Glenbuck, rett overfor fotballbanen. They were all born in Auchinstella Cottages, which was the Monkey Row. And it was two houses knocked into one. Det var små, hvite rekkehus. Huset de bodde i var egentlig to rekkehus, og de måtte slå ned veggen for å få plass til alle barna. Peisen var alltid tent for å holde kulla ute. De hadde senger på hjul som kunne rulles under hverandre for å ta opp mindre plass på dagtid. De hadde utrolig nok en huske mellom kjøkkenet og et av rommene. Levestandarden i Glenbuck var lav. De hadde et washhus. Det var en stor, lang row. De hadde et washhus across the road, og de hadde to toilets. Which is no nice to talk about, but you put your ashes of your fire into this, it's called a midden, and you had the two toilets, and you just went across and you did your needs, and the bucket men came and swept, put this into lorries and took it away. And there was pumps that you got your cold water. De hadde ikke strøm, ikke innlagt vann, husene hadde ikke toaletter. I stedet var det et felles vaskerom og utedoer for alle byens innbyggere. Og doene måtte tømmes regelmessig av mennene som jobbet på bucket lorryen. And the ladies got a turn to do their washing. And if it was you were doing it on a Monday, you'd be up at 5 o'clock in the morning, putting the fire on to heat the water to do this washing. It was so pure, but you understand, we didn't know anything else. And likevel snakker Barbara varmt om livet i Glenbuck, der samholdet var så viktig. Alle passet på hverandre. Det hendte at de unge stjal grønnsaker fra gårdene rundt byen, og da delte de poteter og neper med alle de andre. Det var aldri for egen vinning, det var alltid for fellesskapet. Alle var på lag, gamle og unge, kvinner og menn. And everybody in Glenbuck was your auntie. It was a strange thing. The men were all their first names, but the ladies, if you, they weren't your auntie, they were misses. That's how much you respected them. Alle damene i byen var auntie, tante, samme om de var i slekt eller ei. Når snøen kom, gikk de opp i bakkene og akte, femåringer og tenåringer sammen. You entertained yourself, that's what it was. And when the snow, you used to go sledging, and it wasn't at your age group sledging, it was adults and children and everything the same. But they just treated everybody the same. It was a wonderful, wonderful place to be. I just loved it so much. Faren i Shankly-familien, John Shankly, var skredder og kom fra en litt større by øst for Glenbuck, Douglas. John var ikke spesielt interessert i fotball. Friidrett, da spesielt løping, var hans foretrukne idrett. Han møtte Barbara Blythe fra Muirkirk, og sammen flyttet de til Glenbuck, der de fikk barn. Mange, mange barn. Mor Barbara var Bill Shankly's første kjærlighet. And it's a strange thing, you know, it's Bill Shankly's first love was football. No. Bill Shankly's first love was his mother. Bab. He called her Bab. She was a magic woman. So she was. She had 10 children in 20 years, my granny Shankly. And that was his first love. Samtlige 5 Shankly-gutter spilte fotball på profesjonelt nivå. Alec, også kalt Sandy, spilte for Ayr United og Clyde. James, som også ble kalt Jimmy, for Portsmouth, Sheffield United, Carlisle United, Southend United og Barrow. De 5 årene i Southend hjalp familien godt. Han tjente 8 pund hver uke i sesongen og 6 pund i løpet av sommeren, og mye av pengene sendte han hjem til foreldrene. John spilte for Portsmouth, Blackpool og Alloa Athletic, men karrieren ble amputert av et hjerteproblem. Det satt en stopper for John som spiller. I 1960 var han en av 127 000 mennesker på Hampton Park
som så Europacup-finalen mellom Real Madrid og Eintracht Frankfurt. Kampen endte 7-3 til spanjolene, men John syntes kanskje det var litt for spennende. Hjertet hans sviktet og han kollapset under kampen og ble fraktet til sykehuset i Glasgow, der han senere samme kveld ble erklært død. Bob spilte for Alloa Athletic, Tunbridge Wells og så Falkirk. Falkirk-oppholdet varte i hele 14 sesonger, men ble litt avbrutt av 2. verdenskrig. Etter spillekarrieren gikk han inn i manageryrket og ledet gamleklubben Falkirk i 7 år. Da Dundee FC-jobben ble ledig, søkte både Bob og Bill Shankly om jobben. Dundee gikk for den eldste av de to. Til tross for at det er Bill Shankly som er den største av de to i dag, så angrer nok ikke Dundee. Bob tok dem nemlig til toppen av skotsk fotball som ligamestere i 1962, for første og så langt eneste gang. Og de kom helt til semifinalen i Europacupen året etter, hvor de ble danket ut av AC Milan. I 1963-64 tok de seg til finalen i den skotske cupen, og de skåret hele 141 mål i løpet av den sesongen. Bob Shankly var så populær i Dundee at de oppkalte en tribune etter han på Dens Park i 1999. Etter at han var ferdig i Dundee, gikk han til Hibs, der han tok over etter Jock Stein, før han ble direktør i Stirling Albion. I likhet med John og Bill, så var det hjertet som sviktet han. I 1982, under et møte med det skotske fotballforbundet, fikk han hjerteinfarkt og døde, bare 72 år gammel. De hadde fotball i genene, Shankly-guttene, men altså ikke fra farssiden. She was a member of the Blythe family, a well-known Glenbuck family, and she had two brothers, Uncle Will and Uncle Bob. And Uncle Will was the manager of Carlisle. He played for Preston and he was the manager of Carlisle and he went on to be a director. And Uncle Rob played with Glasgow Rangers and he went on to be a director of Portsmouth. So you can see where the genes maybe come in. Onklene på morsiden var begge involvert i toppfotballen. Barbaras bror, Bob Light, spilte fotball for blant annet Glasgow Rangers før han ble manager og styreleder i Portsmouth. Den andre broren, Billy Blythe, spilte for Portsmouth, Preston og Carlisle, der han etter hvert ble styreleder, noe som skulle påvirke Bill Shankly's karriere senere. Og så var det Glenbuck da. Selve landsbyen var som en fotballfabrikk. Hele 50 profesjonelle fotballspillere kom fra Glenbuck i en periode på 40 år. Kanskje du tenker at det ikke høres så mye ut, men la oss minne oss på nok en gang at det på det aller aller meste bodde 1700 mennesker der. Og da Bill Shankly ble født, i 1913, bare 700. Robert Gillin og Adam Pauley har skrevet boka Shankly's Village, og der regner de seg frem til at det hadde vært det samme som om London produserte 250 000 spillere over samme periode. De fleste spillerne jobbet i gruvene, og da arbeidsdagen var over, var de kjappe med å knyte på seg fotballskoene og løpe ut på banen i Glenbuck. When they come up for the pits, there could be 15 of them playing football. That's how important it was, the fresh air. Can you imagine being down the pit for all that time? And then it was so exciting coming up and playing football. And there was so little else to do. There was nothing. Even in my day, looking back, the kids nowadays have everything. But I was happy with nothing. Fotballen kunne bli redningen fra et liv i de mørke tunnelene. Arbeidsdagen inne i fjellene kunne være livsfarlig, og der inne utviklet de respekt, tillit og et kameratskap seg imellom som de dro nytte av på banen. De forskjellige gruvene spilte mot hverandre, og hele landsbyen var fotballgal. Det ble spilt fotball helt til sola gikk ned, det vil si til langt på natt om sommerkveldene. Da ble ballen liggende der den lå, og kampen fortsatte neste kveld. På slutten av 1870-tallet ble juniorlaget Glenbuck Athletic etablert. Det var en tid uten offisiell liga, så de satte inn annonser i avisen og inviterte lag til kamp. Etter hvert landet de på Burnside Park som sin hjemmebane, som lå rett nedenfor Shankly-huset. Fire stolper illustrerer hjørneflaggene og gjør banen synlig den dag i dag, men den har blitt til en myr full av vann. Laget blomstret på Burnside Park, og supporterne lot seg rive med. Motstanderne skal ha blitt møtt med skjellsord og flyvende objekter fra både menn og kvinner på sidelinja, og dommerne fikk virkelig gjennomgå. Det finnes historier som er gjengitt i Shankly's Village om dommere som endte opp i myra ved siden av banen. Om dette er sant eller ei, er litt usikkert. Rundt århundreskiftet endret de navn til det nå kjente Glenbuck Cherrypickers. Nok en gang er det noe usikkerhet rundt hva som egentlig skjedde. Hvor kommer Cherrypickers-navnet fra? Det finnes flere historier. Noen vil ha det til at Cherrypickers er gruverelatert og handler om å plukke kull fra grus.
En annen forklaring at en gruppe spillere stjal en kurv med kirsebær fra butikken i byen. Og så det den forklaringen flertallet virker å lene seg mot. 11th Hussars var et kavaleriregiment i den britiske hæren som hadde bånd til Ayrshire-området. Regimentet var aktive gjennom 300, blant annet under den spanske uavhengighetskrigen på tidlig 1800-tall. En gruppe 11th Hussars ankom en spansk landsby en glohet dag, desperat, tørste og sultne. Der oppdaget de en kirsebærhage og skal ha strippet hvert tre for hvert bær. Dermed fikk de kallenavnet Cherry Pickers. Historien var godt kjent i Muirkirk-området, og to av Menzies-brødrene, som var en anerkjent familie innenfor fotballen i Glenbuck, skal ha gått med skyggelur fra 11th Hussars. Og slik skal navnet Glenbuck Cherry Pickers kanskje ha oppstått. Til tross for navnebytte fortsatte suksessen i juniorfotballen helt frem til de siste gruvene stengte på tidlig 30-tall, og ung arbeidskraft, fotballspillere, flyttet fra området. Det er flere i fotballverden som stammer fra gruvene i Skottland og England. Matt Busby jobbet i gruvene i Bells Hill som ungdom, før han spilte for Manchester City og Liverpool, og senere ble manager for Manchester United. Jock Stein, som ledet Celtic til topps i Europacupen i 1967, jobbet i gruvene i Burnbank. Og Bob Paisley, som skulle bli Shankleys arvtaker i Liverpool, jobbet i gruvene i Durham i Nordøst-England. Men det var bare Glenbuck som klarte å produsere oppsiktsvekkende mange spillere. Blant spillerne som stammer fra Cherry Pickers-dagene, fant man blant annet Alexander Tate, også kalt Sandy Tate, og Alexander Brown, også kalt Sandy Brown. De spilte for Tottenham-laget som kom til FA-cup-finalen i 1901. Der møtte de Sheffield United, og Sandy Brown skåret begge målene for Spurs i kampen som endte 2-2. I returoppgjøret vant Spurs 3-1, og Brown skåret ett av målene. Tate og Brown skal ha tatt med trofeet tilbake til Glenbuck, der det visstnok sto utstilt på den lokale matbutikken. Jeg måtte spørre Barbara om hvordan Glenbuck klarte å produsere så mange profesjonelle spillere. Hvorfor tror du at dette lille byen skapte så mange profesjonelle fotballer? Det var ingen annet. De var i midten av nowhere. Yeah. Lanarkshire, 6 miles down the road. Muirkirk, 5 miles down the road. There was nothing. At least there was a picture house, two picture houses in Muirkirk, but there was nothing here. Mm. Absolutely. What else had they to do but play football? And that is why. No other interests. Det var altså få distraksjoner, lite annet å gjøre enn å spille fotball. Glenbuck har med andre ord mange fotballstoltheter å prate om, og den største av de alle var den minste Shankly-gutten. The youngest son was born on the 2nd of September 1913, and he was Bill Shankly. Bill Shankly sluttet på skolen som 14-åring. Han var en smart gutt. Han likte å lese, og han var stor fan av lyriker Robert Burns. 5 tomahawks were blood red rusted. 5 scimitars were murder crusted. A garter which a babe had strangled. A knife a father's throat had mangled, whom his ain son life bereft, the grey hairs yet stuck to the heft, were mair of horrible and awful, which even to name would be unlawful. Men skolegang var ikke noe for han. Lærerne var strenge på den tiden. I stedet for å bruke spanskrøret, brukte de lærbelter for å gi elevene som ikke oppførte seg, en lærepenge. En historie om Shankly at han ble fersket av en lærer da han sto på toppen av en stige i et forsøk på å nå klokka og stille den en time frem. Straffen ble at han måtte stå på toppen av nevnte stige i en hel time. Rundt samme tid ble det bygget nye sosialboliger i Glenbuck, og Shankly-familien fikk flytte inn i et av dem. Huset hadde innlagt vann, toalett og bad. En enorm oppgradering fra de tidligere husene som var eid av gruveselskapene. Bill Shankly drakk ikke, og han røykte aldri. They always think that Bill Shankly he loved football, yes he did, but he loved playing card games. Again, nothing else to do. What do you do when you've been down the pit, other than go and play football or play card games with the boys? Han likte å spille kort, han likte å bokse, han elsket å prate. Han elsket at andre ble tvunget til å høre hans stemme. Flere av de som vokste opp rundt han har fortalt at det ikke var et karaktertrekk alle likte. At når Bill Shankly kom vandrende mot en gjeng som sto samlet på et gatehjørne, så ville flere stikke, så fort de så han, for de orket ikke å høre på det evinnelige maset fra den yngste Shanklyen. Men de fleste ble værende, lyttende, lot seg fascinere av de mange historiene hans krydret med overdrivelser.
Akkurat som Barbara snakket han alltid med kjærlighet om hjemstedet sitt, selv om han fortalte at det kunne være like kaldt og surt og forlatt som Ytre Mongolia. Når man står i Glenbuck, så skjønner man hva han mener med den sammenligningen. Som de fleste andre unge menn i Glenbuck begynte han å arbeide i gruvene etter at han var ferdig med skolen. Det varte bare i 2 år før gruvene begynte å stenge og han ble arbeidsledig. Bill prøvespilte for Glenbuck Cherry Pickers som 16-åring, men spilte aldri noen offisielle kamper for dem før laget var oppløst, ifølge han selv. Det finnes dog noen dokumenter som viser at det var en Shankly som spilte i en Cherry Pickers-seier over Cronbury Eglinton i 1930-31, da de 4 eldre Shankly-brødrene var for gamle for juniorfotballen. Så det må nesten ha vært Bill, hvis ikke det er en feil i arkivet. Bill Shankly står også på minnesmerket for de 50 profesjonelle spillerne som kom fra Glenbuck Cherry Pickers. Minnemerket som står i Glenbuck i dag. The pits closed in the 30s, which meant that he didn't have a job. Bill Shankly var altså arbeidsledig, og Cherry Pickers fantes ikke lenger. Heldigvis fant han Cronbury Eglinton. Cronbury ligger en 15 minutter kjøretur fra Glenbuck, nesten i Comnock, 18 kilometer. 18-åringen syklet til og fra trening og kamper. Han var kjent for sine lange innkast, som han hadde øvd på ved å kaste ballen over hustakene i Glenbuck. Det tok ikke lang tid før han tiltrakk seg speidernes oppmerksomhet. Han var på prøvespill for Carlisle sommeren 1932, og også Preston North End skal ha vist interesse allerede da. Preston North End var et bedre lag, så tenåringen var veldig usikker. Onkelen Billy Blight var styreleder i Carlisle United, og det var kortere vei hjem, og han var garantert mer spilletid siden de spilte på et lavere nivå. Det ble Carlisle. Come blue and white and we're looking good, you'll be in for a fight and we fight pretty good, getting goals is our job and we get goals good, looking good, we are Carlisle United. Han var på prøvespill i 1 måned, og det var første gang han forlot Skottland. Første inntrykket av Carlisle var at det ikke var mye mer enn en hønseinngjæring. Tribunene var i elendig forfatning, men gressmatta var god. I hans første kamp for reservene til Carlisle spilte han ved siden av trener Tom Curry, som måtte steppe inn da de ikke hadde nok spillere. De ble revet i stykker av Middlesbroughs reserver og tapte 6-0, men Curry likte det han så i unge Shanks. Curry ble en viktig innflytelse på unggutten. Han hjalp han til å bygge opp selvtilliten og til å utvikle de ferdighetene han trengte for å gjøre han aktuell for førstelaget. Curry fikk et så godt rykte på seg til å utvikle unge talenter at han ble hentet av Matt Busby i Manchester United for å hjelpe med utviklingen av hans Busby Babes. Tragisk nok var Curry en av de 23 som mistet livet i flyulykken i München i 1958. Shankly fikk førstelagsdebuten i slutten av 1932, og ved slutten av 32-33-sesongen vant han sitt aller første trofé i fotballen. Reservelaget til Carlisle slo reservelaget til Newcastle i finalen av North Eastern League Cup. Han hadde også etablert seg på førstelaget og blitt en favoritt blant supporterne for sin innstilling og lidenskap på banen. John Coleman er journalist i lokalavisa til Carlisle-området, News & Star, og dekker Carlisle United. Jeg møter han på en pub et lite steinkast fra Brompton Park, hjemmebanen til Carlisle United. Det er et par uker før laget og flere tusen supportere reiste til Wembley for playoff-finalen i League 2, der de slo Stockport County på straffespark og sikret opprykk til League 1. Coleman er naturligvis for ung til å ha opplevd Shankleys tid i Carlisle, og forteller at den sesongen Shankly først kom ikke var spesielt minnerik. It wasn't a particularly noteworthy time, I don't think, in Carlisle United's history. They'd been a football league club for a few years. You know, 1928 was as recent as they came into the football league. So they were still a very formative club in that respect. They'd been around and in existence for a good bit longer than that. And they sort of burst into the football league quite well. But by that time, the sort of early to mid 30s, the pre-war period, they were holding their own. They were competing in what would be Division 3 North. But they weren't really flourishing, pushing on, going on to do sort of historic things in terms of the club's history. So I guess that time Shankly was there, it was in those formative times when the club was, I guess, just probably finding its feet as an early football league club and getting used to that environment, I suppose, in a period where, you know, there was obviously a great interruption coming along a few years later with the war. But, yeah, I don't think it would go down as a season that
You know, you have periods in a football club's history where they really stand out and they jump off the pages of history. I don't think that period necessarily would be one, in all honesty. Men Shankly stortrivdes i Carlisle. Han hadde fått sin første proffkontrakt, og han tjente 4 pund i uka. Det var en familieorientert klubb med et tett samhold, og i tillegg var han nærmest garantert førstelagsfotball. Han hadde ingen planer om å dra noe sted, men den sommeren fikk han et telegram fra klubben. Han måtte komme tilbake umiddelbart for å diskutere en overgang til Preston North End. Shankly ville egentlig ikke. Han fryktet at han måtte spille reservelagsfotball. I tillegg var han redd lønna ikke var god nok til å dekke dyrere leiepriser i Preston, og det ville i tillegg bli dyrere å ta toget hjem. Og så likte han atmosfæren i den lille klubben Carlisle. Derfor sa han i utgangspunktet nei takk til Preston. Da reagerte storebror Sandy. Han la ikke skjul på hva han mente om lillebrorens avgjørelse. Preston var i andre divisjon, med gode muligheter til opprykk. Sandy mente at summene det var snakk om nå ikke var så viktig. Det viktige var hva han kunne oppnå langsiktig, både fotballmessig og økonomisk. Han hørte på storebroren, og Bill Shankly ble den 6. Glenbrook-gutten til å spille for Preston. P&E, P&E, we love you, P&E. We're the greatest team there's ever been in the country. Ian Rigby er klubbhistoriker i Preston North End og møter meg ved et vindfullt Deepdale North End's stadion. He arrived in pre-season in July, but by the time he made his debut, we were mid-table in the second division, which would be today's championship. Speiderrapportene fra Preston viser at de så en ung spiller med ikke de aller største fotballkvalitetene, men som gjorde opp for det med en utrettelig arbeidsmoral. Avtalen mellom Preston og Carlisle gikk på at Preston betalte 350 pund for skotten, pluss 150 pund dersom de beholdt han neste sesong. Shankly kostet altså Preston 500 pund, og må regnes som godt brukte penger. Akkurat som i Carlisle måtte han finne seg i å starte med reservene, og han tjente 5 pund i uka. Men innen første sesong var over, hadde han etablert seg på førstelaget. He settled in straight away. They won 5-0 on his debut. And I think they won 15 games out of the last 24. And we got promoted to the top flight. Da Shankly kom til Preston, spilte de på nest øverste nivå. Etter Shanklys første sesong hadde de sikret opprykk til toppnivået i engelsk fotball. Etter 1933-34-sesongen hadde Shanklys navn spredt seg til hele fotball-England, og Preston fikk forespørsler fra både Arsenal og Portsmouth, men de ønsket ikke å kvitte seg med stjerneskuddet. Once we got into the first division, we became one of the top teams in the country. We got to 2 cup finals, and he was so competitive, and I think he loved the cup games more than anything. Yeah, very combative, is that the word? Preston North End tok seg til FA Cup-finalen i 1937, men tapte 3-1 mot Sunderland på Wembley. Et år senere fikk de sin revansje, da de nok en gang tok seg til finalen. De møtte Huddersfield på Wembley i det som var den aller første FA Cup-finalen som ble vist direkte på BBC. Shankly started. He played always in the number 4 shirt, as it would be then, and that would be right side of midfield. Det var målløst til full tid, og kampen gikk til ekstraomganger. 29 minutter inn i ekstraomgangene var det fortsatt 0-0. Kommentator på BBC, Thomas Woodruff, sverget å spise sin egen hatt dersom det ble mål før ekstraomgangene var ferdig. Sekunder etter at han uttalte de skjebnesvangre ordene, fikk Preston straffespark. Much the ball at his feet is going to shoot when Young tackles. Much falls and a penalty is given by Mr. Jewell. I biografien sin fra 1976 fortalte Shankly om øyeblikket der Prestons George Motch tok løpefart og klinte til ballen fra straffemerket. Much takes it. The ball hits the bar and goes in. Ballen traff tverrliggeren, som var firkantet da, tok malingen av den, skrek inn mot midten av målet og skled ned langs nettet. Malingen er fortsatt på ballen den dag i dag. Jeg så den igjen i 1971, da Liverpool nådde finalen og spilte mot Arsenal. Da vi forberedte oss til Wembley, kom Tommy Smith, som var Preston-kaptein i 1938, til Melwood og viste ballen til navnebroren sin, Tommy Smith, Liverpools kaptein i 1971. Som bonus for å ha vunnet FA Cup-finalen gikk lønnen hans opp til 17 pund den uka. Og BBC-kommentator Woodruff holdt ordet sitt og spiste en hatt, men han jukset litt. Det var en hatteformet kake. Bill Shankly gikk bare glipp av 28 kamper av totalt 319 i hans første 8 sesonger i Preston. Han ble en favoritt blant supporterne, og en av tribunene er oppkalt etter han.
Utenfor Deepdale finner man også en statue av Tom Finney, en lagkamerat og venn som betydde mye for Shankly. Sir Tom Finney's always been down as the best player ever to play for Preston North End. And that's why the statue's there as well. Mm. And him and Shankly had they had a good relationship, yeah. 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 So I remember I've read that Shankly spoke about him quite a lot in the future, after he left as well. Yeah, he always said he was the best player he ever saw. Han gjorde det altså bra I Preston og fikk den anerkjennelsen han ønsket fra supporterne. Men barndomsdrømmen var hele tiden å dra på seg Skottland-trøya og representere fedrelandet. I april 1938 kom invitasjonen. Shankly kunne få landslagsdebuten mot England på Wembley. Glenbuck-folket hadde kjøpt billetter til FA Cup-finalen en måned senere og hadde derfor ikke råd til å også reise for å få med seg Shanklys landslagsdebut. Han følte at han skulle ut I krig mot The Old Enemy, som England ble kalt. Og gleden og stoltheten var stor da skottene skåret kampens eneste mål. Shankly gjorde god figur. Han gikk glipp av den neste landslagskampen, men spilte så de neste fire landslagskampene før tingene forandret seg. For så brøt andre verdenskrig ut. Fotballligaen ble stanset, og 7 miniligaer ble I stedet etablert, spredt utover landet. He joined the RAF and he was lucky to be posted to places that he could play. One of the places he was posted to was Warrington, so he could still play for Preston. Dette skulle være på høyden av Shankly's tid som spiller. I stedet sluttet han seg til flyvåpenet. Under krigen tok han opp bokseinteressen og konkurrerte I mellomvektklassen I flyvåpenet og vant blant annet en pokal, mens han var utstasjonert I Manchester. I know he liked boxing, because he did some boxing during the war to keep his fitness up. He was a bit of a fitness fanatic. And he won one trophy and he gave that to the North End chairman, apparently. Very kind of him. Bill ble aldri sendt I faktisk krig og kunne fortsette å spille for Preston, som vant North Regional League I 1940-41. Preston tok seg også til finalen av Football League Cup, som hadde erstattet FA-cupen. Finalen ble spilt på Wembley, men kampen mot Arsenal endte 1-1. Det måtte omkamp til, og den ble spilt på Ewood Park. Der vant Preston 2-1. I løpet av krigsårene så ble det også spilt landskamper, og Shankly spilte 7 kamper for Skottland. I en av kampene bar han til og med kapteinspinnet, da England kom til Hampton Park, hvor dessverre England vant 3-1. Han skåret også et mål for landslaget I en 5-4-seier over England på Wembley. A lot of teams, they had guest players. Like Blackpool had so many because they had an RAF station in Blackpool. So any footballers who were stationed there, they actually played for Blackpool. Whereas the chairman at Preston, Mr. J.I. Taylor, he wanted to bring on the youths. So we tried to use our own players. And this is how Sir Tom Finney and the others made their debuts during the war. Det var en kaotisk tid for fotballen. Spillerne ble stadig flyttet på da de ble stasjonert her og der, og de hadde gjesteopptredener for forskjellige lag. Det gjaldt også Bill Shankly. Han spilte kamper for Cardiff, Bolton, Luton, Norwich, Arsenal, og Liverpool. Den 30. mai 1942 møttes Liverpool og Everton på Anfield I en ligakamp I Football League Northern Section. Shankly var en av 8 gjestespillere for George K's Liverpool. Det var både en ligakamp og finale I Liverpool Senior Cup. Liverpool brukte en 2-3-5-formasjon, altså en pyramide, og Shankly spilte med Arthur Woodruff og Harry Kay på midtbanen. Det finnes ikke så veldig mye informasjon om kampen, men vi vet at Liverpool vant 4-1 foran nesten 14 000 tilskuere. Liverpool Daily Post kunne rapportere at begge lag var så ivrige og målbevisste I en kamp fullpakket med spenning og øyeblikk, at det minnet mer om en kamp på starten av sesongen enn slutten av sesongen. I løpet av krigsårene møtte Bill en ung kvinne ved navn Agnes Wren Fisher. Nessie var også I flyvåpenet. Hun var 6 år yngre enn Bill, og de møttes da de begge var stasjonert ved Bishop Briggs RAF Station utenfor Glasgow. De giftet seg I 1944 og fikk 2 døtre, Barbara og Jeanette. I sterk motsetning til sin mann så var Nessie en person som ikke likte oppmerksomhet og rampelys. Da vanlig ligafotball startet opp igjen I 1946, så hadde Shankly blitt 33 år gammel. Gift, far og med et kne som hadde begynt å tulle litt. Styret I Preston var ikke overivrige da de ønsket han tilbake, selv om han fortsatte å spille for klubben. The wartime games were more exhibition football. It was, you know, for morale and what have you. I don't think you find many nil-nils during the war. But he slowed down, obviously. But during the war, he even captained Scotland. So he was still a good player, but the war took its toll on him. And
In fact, the first game after the war, he played centre-half for Preston instead of wing-half. But he soon dropped down the pecking order. I don't think he liked it. Han fikk etter hvert beskjed om at de ønsket å satse på unge talenter, og at de ikke hadde behov for hans tjenester på banen lenger. I stedet ble det foreslått at han kunne trene reservelaget og ungdomslaget til Preston. En nølende Shankly gikk med på dette, og tok trenerkurs med FA og et kurs i fysioterapi. Samtidig mente han at han burde fått pensjonspenger fra Preston etter over 300 kamper for klubben. I Preston finner man det enorme engelske fotballarkivet, og her ligger det ifølge Shankly's Village-boken dokumenter som viser at klubben og spilleren var enige om en spillertrenerrolle fra juni 1947 for 2 år, også med en bonusbetaling på 750 pund. Etter mye frem og tilbake ble han omsider tilbudt en testimonial, så lenge han lovet å bli værende på Deepdale som trener og fysio for reservene i 3 år. 2 år senere dukker det opp et nytt dokument, denne gangen et dokument som kansellerer den forrige avtalen. Samtidig foregikk det noe litt underlig i Carlisle, klubben Shankly hadde forlatt 16 år tidligere. På Brunton Park hadde de en spillende trener, 23 år gamle Ivor Brodies. Brodies hadde spilt for Spurs da den første sesongen etter krigen ble sparket i gang, men han var fortsatt i militærets tjeneste og ble plutselig plassert i Crosby on Eden, like utenfor Carlisle. Spurs-drømmen brast. I stedet lot han seg lokke av den spillende managerrollen i Carlisle. Etter 2 år var talentet hans blitt en kjent sak, og i januar 1949 gjorde han det noe uvanlige. Han solgte seg selv til Sunderland for 18 000 pund. Og da var managerjobben i Carlisle ledig. De utlyste stillingen, fikk 40 søknader, og blant dem var navnet de kjente så godt. 36 år gamle Bill Shankly. But this is where, allegedly, they fell out with the club. Because he wanted to go as player-manager. And for some crazy reason, North End would not let him go as player-manager. They held his registration back, which is crazy, because he wasn't even in the first team, he was only playing in reserves. And Carlisle weren't even in our division. They were 2 or 3 divisions down. So they'd only let him go as manager. But he took it. And then he went on to a few better things. Han fikk jobben. Men Preston-styret var så fornærmet at de trakk tilbake tilbudet om en testimonial-kamp til skottens store irritasjon. I biografien sin skrev han at «Jeg følte de som drev Preston på den tiden frarøvet meg en testimonial-kamp, og det er den største skuffelsen jeg har følt i fotballen». Det var dårlig stemning mellom Shankly og styret i Preston North End da tiden hans på Deepdale gikk mot slutten, men blant supporterne var han populær helt til det siste. Supporterne samlet inn penger i avskjedsgave, og Shankly kom for å ta imot en sjekk på litt over 169 pund. Selv om supporterne skulle ønske at de kunne gi han mye mer, var Shankly selv så rørt over den hyggelige gesten at han sa at han ville ha kommet om det så bare var for 5 shillings. Han spilte 340 offisielle kamper for North End, 297 i ligaen og 43 FA Cup-kamper, og han har fått en enorm hyllest på stadion. Well, because of how many games he played, when they started naming the stadiums, he was, after Sir Tom finished down there, the first one to be named was the Bill Shankly Cup. Yeah. So he was very highly regarded. Yeah. Otherwise, he wouldn't have had that name. Den 36 år gamle fotballgærne helsefriken ble altså tvunget til å legge skoene på hylla som spiller, men det var nå hans kanskje største fotballreise skulle begynne. Reisen som manager. I neste episode. Shankly brant de gamle trøyene og kjøpte nye drakter. Han ville gjøre folket stolte av fotballklubben sin. The away game at Arsenal at Highbury was on another level to anything they'd experienced before, you know. Det er en prestasjon som regnes som så enorm i Carlisle at det har blitt skrevet bøker om. Grimsby Town hadde nettopp rykket ned til 3rd Division North. Han skal ha fått en bot og svarte med å nekte politiet flere treninger på Blundell Park. Han oppmuntret spillerne til å løpe seg ihjel for Grimsby Town. That is for effect. Og han hadde funnet de to spillerne han mente han trengte for å sikre opprykk med Huddersfield. Ron Yates og Ian St. John. Og da han i november 1959 ble kontaktet av Liverpool igjen, ble han fristet. Bill Shankly er jo kalt Messias, og for Liverpool var han frelseren. Pass and move. Det var inspirert av fotballen i Glenbuck. Med de to gutta så gikk vi opp. Det tror jeg. Og det gjorde de. Men det var langt ifra godt nok for Shankly.
Du hører på Pausepraten, dokumentar fra Liverpool Supporterklubb Norge. Da Shankly kom tilbake til Carlisle, så han at her hadde lite forandret seg. Tribunene var fortsatt falleferdige, og infrastrukturen dårlig. Familien slo seg ned i et hus et steinkast unna banen, og Shankly var der hele tiden. Han rullet opp ermene og begynte å male og reparere stadion. Keeper John McLaren sin drakt var i så dårlig forfatning at han hadde begynt å bruke en trøye han hadde fått i militærtjeneste i stedet, og forsvarsspillerne bar annerledes drakter enn spissene. Shankly brant de gamle trøyene og kjøpte nye drakter. Han var overbevist om at man kledde seg som en bra spiller, så ville man spille litt bedre. Han overtalte styret til å kjøpe et hus i nærheten av stadion, som ble gjort om til leiligheter for å hjelpe spillerne, da det var husmangel etter krigen. Shankly var tilbake på kjent territorium, men i en ny rolle. Han kom til Carlisle i mars 1949, så det gjensto bare noen få kamper av den sesongen. Laget var allerede trygge fra nedrykk, så han hadde luksusen av å kunne bruke de gjenværende kampene på å analysere lagets styrker og svakheter. Og han tok grep på treningsfeltet. Lange løpeturer på veiene ble erstattet med en annen utholdenhetstrening, og å løpe opp og ned tribunetrappene ble byttet ut med mer balltrening. John Coleman er journalist i lokalavisa til Carlisle, News & Star, hvor han dekker Carlisle United. Vi tok en prat om Shankly på en pub like ved Carlisle Uniteds hjemmebane, og jeg må bare beklage på forhånd for litt bakgrunnsstøy på det kommende opptaket, men barn i sin verste trassalder får fortsatt lov til å komme inn på pubene i England. Shankly followed a real legend in Carlisle called Ivor Broaddus, who was an England international, very decorated domestic player, played for England in a World Cup. And made his home in Carlisle, and he come and based and settled himself in Carlisle after he was posted up here in the war and those years after. And he was the youngest, and still is, I believe, the youngest ever player manager in English league. I think he was about 23 or something when he was manager. Yeah, he was such an illustrious player who happened to end up here, and it was a gift for Carlisle to have somebody like that. And he was manager, and it's another of those quirky stories of history that. As manager, in inverted commas, he actually sold himself to another club. Now, it's a bit more sort of, there's a bit more depth to it than that, but essentially, Sunderland it was, who were known as the Bank of England club then. They were a real big deal in English football in that period. And they came in, they made an approach, and I think Ivor Broaddus's reasoning was that it was his job as manager to get whatever the best deal was for the club in any situation, even if that ended up with him moving on. So he did move on, and Shankly, after a slightly convoluted appointment process, ended up getting the job. And it coincided with, I guess, one of the first real sort of evolutionary steps in Carlisle United, I would say, because, and I guess much of it is down to Shankly in a lot of the things that he became extremely famous for in terms of his style and his manner and his interaction with the people. Ivor Broaddus hadde vært spillende trener for Carlisle frem til han solgte seg selv til Sunderland. Likevel fortsatte han å bo i Carlisle selv om jobben var på østkysten. Han trente med laget. Shankly og han spilte sammen en kveld, bare de to på parkeringsplassen med to skorsteinspiper, der man måtte dunke pipa over ende for å score. Broaddus har senere fortalt at han bare måtte la Shankly vinne, ellers ville de vært der hele natta. Shankly tok med seg sine verdier fra Glenbuck til Carlisle. I Glenbuck passet man på hverandre. Man hjalp naboen, man dyrket lokalsamfunnet. Akkurat det samme ville han gjenskape i Carlisle, med Carlisle United som midtpunktet. Han ville gjøre folket stolte av fotballklubben sin, som de seneste årene hadde levd trygt i Third Division North uten mye å rope hurra for. One of the things he used to do, which was a little bit groundbreaking, was he would announce the team to the supporters before a game. Shankly himself would go in front of them and read the team out, and he would explain that, you know, essentially how grateful he and the club were for the people's support, and he would ensure that those players that he has read out would give their absolute maximum and more for those people. And it was obviously a kind of charismatic interaction that don't think was known in you know, these days. Football managers are personalities and industries in themselves. It just wasn't the case back then. They were very much suit and tie men. The era of the football manager in itself was quite in its infancy. But Shankly,
I think was a groundbreaker, certainly here in that, the infancy of his managerial career, and was certainly a pioneer in how he connected with people, I think. Folket I Carlisle responderte på Shankly's entusiasme og begynte å flokke til stadion som aldri før, anende om at de hadde spennende tider I vente. Shankly tok mikrofonen før kamp og snakket til publikum gjennom høyttaleranlegget. «This is your manager speaking», startet han med, før han annonserte laget, forklarte tankene rundt de 11 og hva han forventet fra kampen. Han sørget for at publikum var klare for å gi sitt alt til laget, før han gikk inn I garderoben for å sørge for at laget ga alt tilbake. Det var noen ulemper med Carlisles beliggenhet, den lille byen nord I England, langt unna alle andre. Det gjorde det vanskelig å tiltrekke seg spillere fra sør, og det gjorde bortekamper til et lite logistisk problem. Men Shankly valgte å bruke det til sin fordel. Tenk så vanskelig det var for motstanderen å komme seg hit. I garderoben før kampene kunne han fortelle at motstanderen var helt utslitt etter å ha reist hundrevis av mil for å komme til Fort Brunton. Og de har aldri opplevd supportere som våre, som de beste noensinne. Shankly var opptatt av at spillerne skulle spise bra, men det var matmangel og rasjonering I England etter krigen. Men egg, det skulle spillerne ha. Egg og smør. Shankly kjente en lokal bonde som leverte noen egg og smør før hver helg. Men det var flere spillere enn det var egg. Det var viktig at det var de spillerne som skulle spille den helgen som fikk maten, og derfor kunne spillerne sjekke skapene sine på fredagen for å se om de kom til å være involvert I den kommende kampen eller ikke. Shanklys grep ga resultater. Da han først kom til Carlisle som manager, rakk han bare de 7 siste kampene av 1948-49-sesongen. Da endte de på en 15. plass I 3rd Division North. Sesongen etter forbedret de seg og endte på en 9. plass. Mens I 1950-51 kom de på en 3. plass. De klarte nesten opprykk. Samme sesong trakk de Arsenal I 3. runde I FA-cupen. Det var en enorm anledning for Carlisle, og Shankly sørget for at en spesiell trøye ble laget. Han tok også med spillerne på kino kvelden før de skulle reise sørover. Han ordnet sånn at I pausen av kinoforestillingen at alle spillerne kom opp foran lerretet til stående applaus fra publikum I det som hadde blitt en ganske fotballgæren by. Før kampen og før tilskuerne hadde sluppet inn på stadion, tok Shankly med seg spillerne på en inspeksjon av banen. Han forsikret dem om at dette storlaget, Arsenal, størst I England og kanskje til og med det beste laget I Europa på den tiden, at spillerne deres var heldige som kunne spille fotball. Han hadde aldri signert dem til Carlisle. Det var de ikke gode nok for. And this was by far the greatest footballing, probably sporting occasion in Carlisle, certainly in the era of professional football. The away game at Arsenal at Highbury was on another level to anything they'd experienced before. You know, there was so many people went down there and they went and performed and got a valiant 0-0 draw, which was a wonderful feat, really, considering the size of Arsenal and the size of crowd they would be getting. There was, you know, it made real names of some of the players, some of whom were local born, some of whom come further afield, and I guess it really underlined Shankly's ability to motivate and inspire a team. By all accounts, the throng of people greeting that team when they came back on the train from London was incredible. It was like an enormous, almost civic occasion. Carlisle klarte på mirakuløst vis å holde giganten til uavgjort, 0-0. Det en prestasjon som regnes som så enorm I Carlisle at det har blitt skrevet bøker om det. Og spillerne ble tatt imot som helter på togstasjonen da de kom tilbake. Shankly sa at de nå måtte regnes som favoritter til omkampen 4 dager senere, men den tapte de 4-1. The whole thing, I think, from everything you read and the people who talk about that time was a landmark occasion for Carlisle United, and it was Shankly and that team and what he created that made that, really. En av spillerne I Shanklys tropp het Jeff Twentyman. Det var Ivor Brody som hadde gitt han tillit I første laget, da han likte at Twentyman kunne bruke begge føttene. Han var på den tiden en robust midtstopper og lokal Carlisle-gutt som snublet over fotballfascinasjonen første nyttårsdag 1937. Da var han 7 år. Twentyman var bondesønn, og den dagen hjalp han faren sin med å frakte sauer gjennom Carlisle. Ruta gikk forbi Brunton Park, samtidig som Carlisle United skulle møte York City. Twentyman hørte brølet fra supporterne da spillerne kom inn på banen, og han spurte sin far om de kunne stikke hodet inn og bare se hva som foregikk. Da de kom inn på stadion, ble de møtt av en tung stillhet. Stadion hadde en minnesmarkering for en spiller som hadde dødd noen dager tidligere etter å ha sprukket blindtarmen I en kamp. Etter stillheten brøt supportere og spillere spontant ut I sang.
Abide with me. Det satt en støkk i 20-mann som hadde mistet sin egen bror noen år tidligere i en skyteulykke. Siden den gang var 20-mann hekta på fotball. Da Shankly kom til klubben var han allerede etablert i førstelaget, og Shankly anså han som en sentral del av klubbens fremtid. Militærtjeneste kom ofte i veien for spillernes karrierer, og det skjedde med 20-mann i mars 1951. Samtidig kjempet Carlisle på toppen av tabellen, så Shankly tok kontakt med militæret, og fortalte at de måtte la 20-mann bli i Carlisle, der de kunne vinne 3rd Division North, noe som ville øke produktiviteten på Carlisles fabrikker. 20-mann fikk slutte seg til laget så lenge de kjempet på toppen, men rundt påsketider var de ute av kampen om teten, og de endte omsider på en tredjeplass, 9 poeng bak Rotherham på topp. 20-mann ble solgt til Liverpool i 1953 for 10 000 pund, men innen den tid hadde Shankly dratt videre til sin neste klubb, men han sendte 20-mann et brev. Gratulerer med å ta steget opp til øverste nivå. De brukte lang tid på å oppdage deg. Men Jeff, det har antageligvis vært verdt ventetiden, for du har signert for kanskje den flotteste klubben i fotballen, med de mest lidenskapelige supporterne bak deg. De to skulle møtes igjen senere, da 20-mann ble ansatt som speider i Liverpool. Shanklys suksess i Carlisle fikk oppmerksomhet andre steder. I 1951 hadde George Kay sagt opp som manager i Liverpool på grunn av helseproblemer. Liverpool tok kontakt med Shankly og lurte på om han ville stille til intervju. Men under intervjuet så fortalte styret på Anfield at de ville ha siste ord når laget skulle velges, noe Shankly var helt uenig i. Et par dager senere ble jobben gitt til Brightons Don Welsh, og tre år senere rykket Liverpool ned til andre divisjon. Selv var Shankly lei av de økonomiske begrensningene han opplevde i Cumbria-klubben. Han kunne ikke kjøpe en bedre spiller uten å måtte selge tre for å kunne få råd. Ambisjonene hans samkjørte ikke med styrets ambisjoner. Samtidig hadde han blitt snytt for en bonus som han hadde blitt lovet for å ta laget til en tredjeplass, noe styret trakk seg på. Sommeren 1951 ble han tilbudt managerjobben i Grimsby Town, og han takket ja. His sort of imprint in Cumbrian football is without a doubt, and it's, I think it's something that's quite celebrated and cherished, to be honest. As I say, he may not have won a title or won a cup or anything like that, but I think in terms of, like I said before, showing Carlisle as a place with potential and where ambition could perhaps take it and the potential scale of what it could do in professional football, I think he shone a bit of a light on that. And I think in the profession of management, I think he lit a torch down the road that a lot of others have followed, far beyond Carlisle and Cumbria too. So I think for bringing about that occasion against Arsenal, for what he did to enliven the football public here, I think, and to do that in a manner that hadn't been done before, I think Bill Shankly's name and reputation will be forever lasting here. Up the Mariners, up the Mariners, we're gonna win the cup one day. Up the Mariners, up the Mariners, it's Grimsby Town that rules, okay. Grimsby Town hadde nettopp rykket ned til 3rd Division North. Gode spillere hadde forlatt klubben etter nedrykket. Likevel fikk han litt penger å leke med til overganger, til tross for at Grimsby var en klubb som ikke hadde for vane å støtte managerne økonomisk. Han hadde en stor jobb å gjøre for å vekke entusiasmen, både blant spillere og supportere. Det var ikke mange sesonger siden de hadde ligget ganske stabilt i 1. divisjon, og nå hadde det meste altså raknet. For å vekke folket inviterte han amatørlag til å trene på hjemmebanen Blundell Park. Også politilaget fikk trene der. En kveld ble Shankly stanset i en fartskontroll. Politimannen som stanset han sa at «Du kjørte litt for fort, Mr. Shankly». Da skal Shankly ha svart «Du må ha kjørt litt for fort selv hvis du klarte å holde følge med meg». Han skal ha fått en bot og svarte med å nekte politiet flere treninger på Blundell Park. I biografien om Shankly av Dan Bowler fra 1996 forteller tidligere spiller Tom Daley om hvordan Shankly oppførte seg i garderoben før kamp. Daley forteller at 10 minutter før kamp forsvant Shankly fra garderoben før han kom tilbake igjen og sa
Christ, boys, they're frightened to death. I've just seen them and they don't want to come out. Shankly fikk dem til å tro at de kunne slå hvem som helst. Motivasjon var Shanklys viktigste virkemiddel. Han oppmuntret spillerne til å løpe seg ihjel for Grimsby Town, og dersom de døde, kunne de begraves i målområdet, og for en ære det ville være. Shankly ble etter hvert kjent som en sitatmaskin, der kanskje hans mest kjente sitat er «Noen sier at fotball er et spørsmål om liv og død. Jeg er veldig skuffet over den holdningen. Jeg kan forsikre deg om at det er mye, mye viktigere enn det». Niesen Barbara mener man ikke skal ta det så bokstavelig. That is for effect. Everything, have you not got the wee book? I've got the wee quote book. They're absolutely wonderful. That's just to see how you react to that. Problemet i Grimsby var at Shankly hadde en aldrende tropp, og han trengte å sikre opprykk for å kunne ha de økonomiske midlene til å starte å bygge en yngre tropp. Et annet problem med 3rd Division North var at bare førsteplassen rykket opp. I den første halvdelen av sesongen var det litt varierende resultater, men på nyåret våknet Grimsby for alvor. Fra 19. januar til 29. mars vant de 11 kamper på rad og klatret inn på linken på toppen av tabellen. Det var en strålende periode i Shankleys fotball, og han skrev i sin biografi at «Det Grimsby-laget var det beste fotballaget jeg har sett i England siden krigen. De spilte en fotball som ingen andre i ligaen deres kunne spille. Alt var passet, perfekt, og du kunne ikke drømme om mer underholdende fotball». Men de endte sesongen på en andreplass. Den sommeren søkte han på managerjobben i Middlesbrough, der Brian Clough spilte spiss, men han fikk ikke jobben. Han gjorde ingen store forsterkninger på troppen før 1952-53-sesongen, trofast til de erfarne spillerne som hadde kjempet om opprykkssesongen før. Som sagt var det et allerede aldrende lag han hadde med å gjøre, og da de før jul i 52 allerede var 11 poeng bak teten, sank moralen i laget. Flere av spillerne var nå så gamle at det ikke var noen penger å hente på å selge dem, og Shankly opplevde å ikke få noe backing fra styret. I januar 1954 sa han opp. Etter en skuffende siste halvannen sesong med Grimsby skjønte han at han måtte peile seg inn på nok en klubb lengre nede i systemet, med fornuftige forventninger. Workington var en perfekt match. Da Shankly kom til Workington i januar 1954, lå de på bunnen av tabellen i 3rd Division North. Shankly måtte løfte dem ut fra de to nederste plasseringene for å redde dem fra nedrykk til non-league football. Shankly likte det han så i Workington, hvor alle dro i samme retning uten mye baluba. Supporterklubben engasjerte seg i å samle inn penger for klubbens drift. I Workington hadde de ikke mye penger. De var relativt isolert på kysten, og de delte bane med rugbylaget. Banemester Billy Watson hadde nok å stri med for å holde gresset i brukbar stand. Ofte trente begge lagene samtidig med så mange som 80 stykker på banen. Shankly klarte å løfte laget ut av nedrykksstriden og sikre en sesong til i ligasystemet. Det hele var et ærlig samarbeid. Alle i Workington visste at dette var midlertidig, og Shankly gikk for en gang skyld middels godt overens med styret i klubben. Han var helt klar over at de opererte med et stramt budsjett og respekterte dem for at de likevel betalte spillerne 14 pund i uka. Han forventet ikke penger fra dem og ga derfor ikke å gå tiggerunden. I stedet styrte de unna hverandre. Klubben hadde så lite penger at de blant annet måtte male de brune lærballene hvite i stedet for å investere i nye. De varte bare en treningsøkt, før de måtte males igjen. Shankly var blitt 41 år gammel, men var fortsatt med på treningene. De fullførte 1954-55-sesongen på en respektabel 8. plass, men klubben var i så dårlig økonomisk stand at de ba spillerne om å ta et lønnskutt på 1 pund hver uke. Shankly visste at han ikke kunne gå noe sted med Workington og budsjettet de opererte med, så han hadde hele tiden følerne ute etter andre muligheter. Huddersfield Town lå på bunnen av første divisjonen. Manageren deres, Andy Beattie, var god venn av Shankly fra deres Preston-dager og lette etter en utvei fra fotballen. Han hadde blitt overtalt av Huddersfield-styret til å bli værende, og i oktober snudde han seg til Shankly for hjelp. Shankly ble tilbudt jobben som assistent, og den jobben takket han ja til. Shankly så for seg at med Beattie som manager kunne han selv fokusere på å trene med spillerne, gi dem nye ideer og motivasjon, og Beattie kunne ta seg av styret og direktørene. I Workington forsto de fristelsen, selv om de forsøkte å overbevise han om å bli ved å tilby han et hus. Men nei, i desember 1955 gikk Shankly til Huddersfield.
Men jobben i Huddersfield ble først en skuffelse. I stedet for å trene førstelaget som han hadde sett for seg, ble han satt til å trene reservelaget. Men Beatty hadde en plan. Førstelaget hadde blitt for gamle for toppfotballen. Fremtiden var hos reservene, og Shankly var den perfekte treneren til å forme dem. Reservene opplevde kjapt Shankly-endringen. De var vant med å ha løpetreninger, men med Shankly fikk de endelig bruke ballen daglig i små femmerkamper. Beatty klarte ikke å redde førstelaget fra nedrykk, og neste sesong startet dårlig. I november var de nede på en 9. plass, 8 poeng bak Leicester på 1. plass. I sterk kontrast, reservene tapte ikke sine første 14 kamper. Førstelaget truet med streik. De var lei av de kjedelige treningsrutinene. De ville også ha sin bit av Bill Shankly. I november 1956 ble Shankly tilbudt managerjobben. Han takket ja i den tro at Beatty hadde sagt opp. Men det hadde han ikke. Det tæret på samvittigheten at han hadde tatt jobben til kompisen. Men vennskapet overlevde, og Beatty endte etter hvert opp som speider i Liverpool under Shanklys ledelse. Huddersfield fikk en knallstart under ny ledelse med en 5-0-seier over Barnsley. Men de var nok litt hjulpet av en klassisk ny manager-opptur som vi fortsatt ofte ser i fotballen i dag. Motivasjon og lidenskap alene er ikke nok i de øverste divisjonene i engelsk fotball. Han tenkte allerede at laget ikke var godt nok til opprykk den sesongen og fokuserte på å introdusere ungguttene inn i førstelaget. Dennis Law var 16 år gammel da han fikk debuten sin mot Notts County på julaften 1956. Han var et stjerneskudd, det visste alle, og Matt Busby hadde allerede snust på han og prøvd å hente han til Manchester United for 10 000 pund. Law signerte proffkontrakt med Huddersfield. Etter hvert ønsket deler av styret å cashe inn på Law. Shankly ønsket å beholde han, og han hadde funnet de to spillerne han mente han trengte for å sikre opprykk med Huddersfield, Ron Yates og Ian St. John. Men det kunne aldri skje. Huddersfield, i likhet med Carlisle, Grimsby og Workington, hadde et begrenset budsjett. Ambisjonene til klubben matchet ikke Shanklys. Det matchet ikke Shanklys potensiale som manager. Og da han i november 1959 ble kontaktet av Liverpool igjen, ble han fristet. Men han var litt nølende. 8 år tidligere hadde han jo blitt avvist av samme klubb fordi han ikke ville gi fra seg makten over laguttak og spillerkjøp. Men nå var det Liverpool som var desperate etter sjans. Styreformann T.V. Williams hadde latt seg fascinere da han var på plass på Huddersfields hjemmestadion Leeds Road og så en ligakamp mot Cardiff. I stedet for å fokusere på kampen ble han fokuserende på den dype røsten fra trenerbenken. Williams visste ikke hvem han var, men han skjønte umiddelbart at dette var riktig mann for Liverpool. En måned senere fikk Phil Taylor sparken som Liverpool-manager. Shanklys nøling gjorde at han fikk det akkurat som han ønsket. Han fikk velge laget uten noen andres innblandelse. Han fikk ha kontroll over støtteapparatet og bestemme hvordan laget skulle spille og trene. Torbjørn Flatin var med å starte Liverpools norske supporterklubb i 1980, og kan nok mer om Shanklys tid i Liverpool enn de fleste andre nordmenn. For å være ærlig, når jeg begynte å holde med Liverpool, og det er litt sånn vanskelig å helt tilfredse, men sånn ca. 69, så visste jeg egentlig ikke noe særlig om Bill Shankly. Det var ikke derfor jeg begynte å holde med Liverpool. Hvorfor begynte du å holde med Liverpool? Nei, det er et veldig godt spørsmål. Det var egentlig litt mest sånn at jeg var en ung guttunge som var veldig interessert i fotball. Nå skal jeg være ærlig her, så mitt første idol var egentlig Eusebio, som jeg så ble toppskorer i England i VM i 66. Da faren min kjøpt lite svart-hvit TV for å se på VM. Men så ble det jo sånn at bestefaren min blant annet var veldig ivrig tipper, så du fikk et forhold til de engelske lagene, og så kom jo tippekampen. Og da måtte alle gutter som hadde fotballdilla, de måtte få et engelsk lag. Og jeg hadde nok liksom sett Liverpool, jeg hadde sett de røde draktene, et eller annet som gjorde at jeg likte navnet Liverpool, tror jeg, rett og slett. Og samtidig så visste jeg at det var et lag som var i nærheten av toppen, liksom, så... Det ble sånn altså, men hva skal jeg si, jeg ble på en måte kanskje ikke helt helfrelst før cupfinalen i 71. Og da hadde jeg begynt å kjøpe Goal og Shoot, og Sunday Mirror kom i Narvesen på mandagsmorgen og sånne ting. Og så faren min holdt med Arsenal, og det skulle jeg ikke holde med. Så når de da kom i finale med Arsenal, ikke sant, da
ja, Liverpool er laget mitt, altså. Så etter det så vil jeg påstå at jeg har vært rimelig dedikert, egentlig. Men det var ikke på grunn av Shankly. Det fanns fascinerende mann og fascinerende historie, men det, den oppdaget jeg på en måte etterpå. Da Shankly kom til Anfield, kom han til en sovende kjempe. De tok seg til, men tappte FA Cup-finalen i 1950, og så falt de sakte, men sikkert nedover tabellen, og så omsider en divisjon. Til tross for skuffende resultater, tiltrakk de seg 30-40 000 supportere på hjemmekampene. Supportere med store forventninger. På andre siden av Stanley Park var naboen, Everton, og de blomstret på Goodison Park og lå trygt plassert i første divisjon. På plass i Liverpool følte han seg hjemme. En by som levde for fotballen. En by hvor det virkelig føltes som liv eller død. En by hvor arbeiderklassen strømmet til Anfield som til kirken på en søndag, og de minnet han kanskje om hans folk i Glenbuck. Det første han måtte gjøre etter ankomst Liverpool var å velge sitt støtteapparat. Bob Paisley, Ruben Bennett og Joe Fagan var trenerteamet som spent lurte på hvilken skjebne de kom til å lide, nå som en ny manager var kommet til klubben. Men Shankly fortalte dem at han ikke kom til å hente inn sine egne trenere. Han ville jobbe med dem, men han krevde én ting fra dem – lojalitet. Alt manageren bestemte skulle de støtte. Ved siden av garderoben var det et lite rom kalt The Boot Room. Shankly forvandlet det etter hvert til et uformelt møterom for trenerteamet. De første medlemmene av The Boot Room var Shankly, Bob Paisley, Ruben Bennett, Tom Saunders, Joe Fagan og Ronnie Moran. Shankly selv tilbrakte ikke så mye tid der, men lot sine menn bruke rommet til å prate fritt seg imellom. Paisley var allment kjent som taktikeren, med et godt øye for transfermål. Bennett var nærmest Shankly og bindeleddet mellom gruppen og manageren, i tillegg til en god trener og sterk karakter. Fagan var visstnok limet som holdt gruppen sammen, i tillegg til jobben han gjorde med reservene. Paisley var også den mannen spillerne gikk til dersom det var noe. Shankly ønsket dette, at Paisley skulle ta seg av det, da det gjorde at han selv slapp unna en del av det han var ukomfortabel med. I tillegg kunne ikke spillerne gå til Shankly for å fortelle at de var misfornøyde med noe, da konsekvensene kunne være hva som helst. Det var bedre å gå via Paisley først, og kanskje man slapp å plage Shankly i det hele tatt. Han sa det at Liverpool var som skapt for meg, jeg var som skapt for Liverpool. Fordi Liverpool var, på det tidspunktet han kom, så var det mye annet divisjon, han var en såkalt sovende gigant. Kanskje mer enn sovende gigant enn mange, mange visste. Veldig mange visste hva hvilket potensial som var der, men han så det. Og han har jo egentlig en ganske merkelig managerkarriere, hvor han har gjort noen litt overraskende valg egentlig, men i bånd der så lå det hele tiden en drøm om at han kunne få satt ut sine visjoner, sine ideer. Og det fikk han lov til i Liverpool, og det var ikke minst fordi at han så at Liverpool hadde fans som bare ventet på en... Det blir svære ord, ikke sant? Men altså, Will Shankly er jo kalt Messias, og for Liverpool var han frelseren. Det var han som fikk dem ut av ørkenen, rett og slett, og fikk dem fram, fikk ledelsen til å tenke mer ambisiøs. Og det er masse ting å trekke fram der, men det som fascinerer meg også er jo måten som du er inne på, hvordan han gjorde det, hvor han... Noe av det første han sa var jo at Anfield ser ut som et stort toalett. Så det var det å få stadion i orden, få treningsfeltet i orden, at alle skulle være, føle at de var stolte over det de gjorde, over det de hadde. Shankly var lite imponert over fasilitetene i Liverpool. Anfield var falleferdig. En historie er at Shankly tok med seg Paisley og de andre trenerne og banemannskapet og plukket steiner fra gressmatta på en av sine første dager. Han insisterte også på å installere et vanningsanlegg på banen som kostet 3000 pund. Også treningsanlegget Melwood var i elendig forfatning. Det var en sørgelig villmark, skrev han i selvbiografien sin. Det så ut som en bombe hadde truffet en av banene. Har tyskerne bombet her? Spurte jeg. Det var bare en villmark. Men jeg sa til Ness, vel, det er stort, og det kan bli utviklet. Det er i det minste god plass her. Banen var overgrodd, og klubbhuset som hørte til var dårlig ivaretatt med maling som prellet av treveggene, og det var heller ingen form for varme installert. Gress og gjørme preget banene, og i det ene hjørnet av sletta var det en faktisk grisebinge. Stanken fra bingen kunne smyge seg over gresset og prege treningene. Shankly sørget for en modernisering av fasilitetene.
Sakte men sikkert ble en ny paviljong bygget, som hadde både treningsstudio og sauna. Banemannskapet fra Anfield fikk i oppgave å fikse gresset på Melwood, men grisebingen ble værende. Shankly brukte den blant annet som straffemetode, da han fikk nok av den veldig skadeutsatte Jack Whittam. Han ba Whittam gå og trene ved bingen, da han ikke orket at han skulle smitte resten av laget med sin nye skade. Han hatet skadede spillere. Hans filosofi var at jo mer isolert skadede spillere følte seg, jo fortere ville de komme tilbake. Shankly fikk som sagt ta kontroll over treningene. Han sørget for at spillerne møttes på Anfield, hvor de tok bussen sammen til Melwood for trening. Bussen tok dem så tilbake til Anfield etter trening, hvor de brukte garderobene, og så spiste de sammen. Shankly hadde nemlig bestemt at det ikke skulle være kantine på Melwood. Han ville at spillerne skulle ha en pause mellom trening og dusj og mat, som de fikk i bussen. At de fikk kjøle seg ned før de hoppet i dusjen, holdt dem skade- og sykdomsfrie. Og kanskje var det det som gjorde at de i løpet av for eksempel 1965-66-sesongen bare brukte 14 spillere. På Melwood ville han legge grunnmuren i det som skulle bli Forte Anfield, den røde maskinen. Her innførte han five-a-side-kampene, slik han hadde gjort i klubbene før Liverpool. Det la grunnlaget for det som man kaller hans fotballfilosofi, pass and move. Det var inspirert av fotballen i Glenbuck. Hold det enkelt, send ballen videre, vær alltid i bevegelse, gjør deg tilgjengelig for ballfører. Det var enkelt, men det var effektivt. Spillerne var avhengig av grunnteknikk og god spillerforståelse for å få plass på laget og måtte vise seg som tydelige lagspillere. I Shankleys andre sesong i Liverpool introduserte han den beryktede sweatbox. Boksen bestod av 4 vegger på størrelse med et mål, som rammet inn en spiller som sto i midten. Spilleren måtte jobbe alene eller med en medspiller, og økten varte i 3-4 minutter. Spilleren skulle skyte ballen i veggen, og så skulle medspilleren kontrollere ballen, legge til rette, og så skulle skytteren treffe en annen vegg. Hvis han var alene inne i boksen, ble det enda mer hektisk. Ian Callahan har fortalt at beina ble som gelé, men at man slo 2 fluer i en smekk. Man trente både teknikk og utholdenhet samtidig. Tilbake til desember 1959, da han ankom klubben. Sesongen var halvspilt, og Liverpool var ikke i nærheten av topp og opprykk. I stedet valgte han å gi alle 40 spillere i troppen en sjanse. Han ville starte fra scratch for å se hva han hadde å jobbe med. Den siste halvdelen av sesongen ble mer eksperimentell, med mål om å få overblikk og plukke ut de som ikke var gode nok. Likevel klarte de å klatre helt til en tredjeplass. Forventningene var store for neste sesong, men bare 3 mindre signeringer ble gjort, og troppen var ikke helt gode nok, og de endte nok en gang på en tredjeplass. Shankly begynte å bli usikker på om han hadde gjort en tabbe ved å forlate Huddersfield. Han tok med seg Nessie til Melwood og ba henne se seg rundt på det som da var et falleferdig treningsanlegg. Men Nessie sa nei, det var riktig at han var her. Som vanlig med Shankly så var han ikke bestevenn med mennene på styrerommet. Det ble ikke bedre da de solgte stjerneskuddet Johnny Morrissey bak ryggen på han, og attepåtil til Everton. Han ble så rasende at han var nær ved å si opp jobben. Situasjonen ble så opphetet at Shankly kunne gjøre det klinkende klart at det var han som tok avgjørelsen på hvilke spillere som ble kjøpt, og hvilke spillere som ble solgt. Han gjorde det også klart at dersom klubben skulle ha noe håp om opprykk, så måtte han få støtte økonomisk. Sommeren 1961 fikk han endelig den støtten. Eric Sawyer kom inn på styrerommet som ny direktør, og selv om han ikke var en fotballmann, så forsto han akkurat hva manageren trengte. Full støtte. Liverpool var altså fortsatt i andre divisjon, og på denne tiden var det et økonomisk tak på hvor mye spillere kunne tjene. Ingen spiller kunne tjene mer enn 20 pund i uka. Det betydde jevnere konkurranse. Gapet fra første divisjon og nedover var ikke i nærheten av så stort som det er nå, siden klubber i de lavere divisjonene kunne tilby ganske like vilkår som toppklubbene. Men i 1961 ble det taket fjernet. Shankly skjønte at Liverpool måtte opp, fort som svint, for å ikke falle for langt fra. Og for å få det til, måtte klubben åpne lommeboka. Det gjorde de. 2. mai 1961 hentet de Ian St. John fra Motherwell for 37 500 pund. Få dager senere spilte han i Liverpool Senior Cup mot Everton og skåret hat-trick i en kamp som Everton vant 4-3. St. John viste kjapt hvor viktig han skulle bli. Og noen uker senere, i løpet av sommeren, hentet de midtstopper Ron Yates fra Dundee United for 30 000 pund. Endelig fikk Shankly de 2 spillerne han mente Huddersfield måtte ha for å sikre opprykk, og nå skulle de gjøre jobben for Liverpool.
Signeringene styrket ryggraden i laget og fikk resten av klubben til å skjønne hvor nivået lå. Shankly's og Sawyers ambisjoner. Som det var det lille ekstra som skulle til, at de fikk en leder, en kaptein, som styrte bak, og så fikk de St. John til å bidra på topp. Det hadde jo allerede Roger Hunt der, men det var, helt, var nok helt avgjørende at han fikk overtalt styret til å kjøpe de spillene. For nå husker jeg, har jeg ikke talt på det, men jeg innbiller meg at jeg tror den dyreste spilleren Liverpool har kjøpt, da skal jeg være litt forsiktig, men jeg tror det var 11 000 pund. St. John kostet 37,5. Det var en ganske enorm forskjell, og det var, men det var litt sånn som Liverpool hadde vært. Altså, det var jo en klubb som, til tross for at de var i 2. divisjon, så hadde de 40 000 på tribunen. Men de var veldig gniende med penger, så du kan jo lure på hvor de penger ble av. Jeg har en mistanke om at det var noen i styret der som var egentlig veldig happy med det, at det, men det kom bare kom 40 000, ikke sant? Men Shankly fikk han fikk en alliert der. Altså, det var en som heter Eric Sawyer som var i styret, som var mann til Morse. Han man står litt stille for meg, men han onkeren til Peter, til David mener jeg, han selve, han startet sitt tippeselskap der, Little Roots, som eide Everton. Han var også involvert i Liverpool, men han hadde ikke lov til å eie to klubber, så han hadde sin stråmenn, kan du si. Og han så, dette er så skjentlig, ikke sant? Så han fikk han Sawyer på sin side, og sammen så fikk de på en måte overtalt at vi har ikke råd til å si nei. Nei. Så han stakk. Jeg tror han også stakk litt huet ut, altså med de to gutta så gikk vi opp. Det tror jeg. Og det gjorde de. Og det funket. Da sesongen ble sparket i gang, var de som rød lava som rullet over motstander etter motstander, med 10 seire på de første 11 kampene. Roger Hunt skåret 41 mål, Ian St. John 18, Liverpool totalt 99. Bare 3 lag dro fra Anfield uten tap. Supporterne nektet å forlate stadion da opprykket var sikret. Styret var kjempeglad for Liverpools retur til første divisjon for første gang på 8 sesonger, og ga spillerne og trenerne bokser med sigaretter som gratulasjonsgave. Men det var langt ifra godt nok for Shankly. Neste gang han så gaver til spillerne skulle bli når de hadde blitt ligamestre i første divisjon. Del 3. Men de hadde neppe forstått hvor stort prosjektet var for Shankly og hvor mye tid han dedikerte til klubben. He was kind of like my father figure, if you like. And over the barriers they come. Here they come. Over 500 mennesker trengte legebehandling. De fleste av dem hadde svimt av, men det var også flere bruddskader. He would have played or managed for no money. Han hadde vært på The Cop med gutta. De hadde løftet han rundt på tribunen. As the whistle goes and Borussia Dortmund have won the European Cup Winners' Cup. Shankly hadde satt sine egne skyhøye standarder og slet nå med å leve opp til dem. Shank salutes the supporters. The players from Liverpool celebrate as well they might. De hadde et ungt, lovende lag som allerede var rett å regne med på alle fronter. Hva kunne gå galt? Du hører på Pausepraten, dokumentar fra Liverpool Supporterklubb Norge. Liverpool FC ble fullstendig altoppslukende for Bill Shankly. Styret hadde antageligvis tenkt at Shanks var en mann som skulle få dem opp til toppdivisjonen igjen, men de hadde neppe forstått hvor stort prosjektet var for Shankly og hvor mye tid han dedikerte til klubben. De som måtte lide for dette var kona Nessie og barna Barbara og Jeanette. Karen Gill er Barbaras datter, Bill Shanklys barnebarn. Hun var 17 år da han døde og husker mange gode år med bestefaren sin. Vi møtes på Hotell Tia, det norskdrevne hotellet i Anfield Road, der hun jobber. Hun forteller at hun som barnebarn kanskje var heldig som fikk så mye tid med sin bestefar. Basically, my whole childhood, all my childhood memories really are centered around him and the house in Belfield. Because my mom and dad split up when I was very young, when I was 2, so
he was kind of my father figure, if you like, and we would spend a lot of time at his house. So we would eat there every Sunday. We'd have our Sunday lunch there. We would often stay the weekend. And that was always a treat because he'd tell us stories about Glenbuch and, you know, his time in Glenbuch, which was very different to our experiences. So it was kind of, it was nice to hear about things that he'd do. Like if he was a bit, you know, at school, he was a little bit of a joker, I think a bit naughty. And the time that he put the clock forward so that everyone could get off school early. Hanging around on street corners and like with the little gangs, football was so major to him that, you know, that was the way out of Glenbuch, basically, because either he went down the mines or he played football. So I think that was why he was so, like, single-minded. Nessie og barna hadde stortrivdes i Huddersfield og var absolutt ikke gira på å dra derfra, men fant seg et hus i West Derby, ikke langt fra det som da var Evertons treningsfelt, Belfield. Familien kom på mange måter I andre rekke, bak fotballen. Karen vil ikke kalle han en familiemann. Only a football man, not a family man, not really. No, definitely not. I think obviously, I think he kind of regretted the fact that his children perhaps missed out on having a dad. Obviously because, you know, when my mum was little, you know, I think they lived in Huddersfield, so he would have been, that would have been his tenure there as a manager at Huddersfield. So obviously he was very busy, and even if he wasn't at work, he would have been going to football matches and up and down the country to watch players or whatever. So I don't think he was there a lot, and I think he did regret that later in life. But I don't think when you're that single-minded and you've got such a massive vision, I don't think family can really. I don't think it's easy to combine the two. And I think, he did kind of, to his own, you know, he did regret later on in life that he had kind of neglected, in a way, his family. But we kind of reaped a little bit of the benefits of that because then he kind of made a bit more effort with his grandchildren. I boka Shanks, The Authorized Biography, forteller Nessie at de måtte asfaltere fremsiden på huset I West Derby fordi han ikke kunne gå ut og klippe plenen. Det var for mange supportere som ville ha en bit av han. Og han ga tilbake så mye han kunne. Han snakket ikke med barna om fotballen, men ballen slapp definitivt inn I hjemmet. You couldn't get away from football around him, but he wouldn't kind of talk to us direct. But when we were sitting around eating our Sunday dinner, I mean, he'd be moving the salt and pepper around, but he wasn't doing it for us. He was talking to, maybe he was talking to my stepdad or my uncle about football. But no, he wouldn't. And we were kind of young as well at that age. I'm sure we were not interested in listening to anything about football because everything was about football. So. Å ha en bestefar som var manager for Liverpool hadde naturligvis en del fordeler, som da spillerne kom på besøk I hjemmet. Oh God, yeah. And we were so, like Kevin Keegan, he was one of my heartthrobs, and Emily Hughes, and we were like swooning. It was just, yeah, it was amazing. Yeah. These are like, you know, you might have a poster of Emily Hughes or Kevin Keegan, and there he was in the living room. Yeah, we used to sit. I did say that to Kevin Keegan. I did say, I think I sat on your knee when I was a lot younger, obviously. But I don't think I should sit on your knee now, obviously. Yeah, it was funny. Den første sesongen tilbake I First Division endte med en ganske imponerende 8. plass. Det eneste skuddet for Bowen var at Everton ble ligavinnere. Målet for den kommende sesongen var å knabbe ligatitelen fra naboen, og siste brikke I puslespillet var Peter Thompson fra gamleklubben Preston. Liverpool utviklet en spillerstil der ingen var uerstattelige. De hadde sitt system, alle måtte gjøre sine arbeidsoppgaver innenfor systemet, men innenfor systemet kunne de blomstre. Dersom en spiller ble skadet, så var det ikke nødvendigvis en big deal, for en reserve kunne komme inn og visste hva som var forventet av han. Senere fortalte han tidligere statsminister Harold Wilson at fotballen I Liverpool var en form for sosialisme. Liverpool har karakter, de blir ikke slått. De har utholdenhet fordi de deler arbeidsmengden. Du må ikke jobbe noe hardere enn meg, for vi på samme lag, forklarte han på Bill Shankly Show I 1975, kanskje inspirert av barndommen I Glenbuch. If you think about it, I mean, Glenbuch is a tiny place when you actually go and see the place itself and you see how small the house where he grew up was
12 people living in that tiny little house. And then you realise that there were only two things people there could do. They could either go down the mine or they played football. And then more than 50 professional footballers came from that small, tiny place. You realise that it must have been a special place in some way, like it did have an effect on the way he grew up, that kind of community spirit. It was a tiny community, but everybody helped each other. They were incredibly poor, but everybody had this spirit of helping each other out. So I think that always, you know, stayed in his mind. Mm. And his mum as well. He was very, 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 adored his mummy, kind of, and respected her so much because she did basically bring up 10 children in a tiny, tiny house, kept them clean and clothed and on very, very little money. He loved his mum a lot, and I think she had a lot of influence on him. She was a very generous, apparently very generous person in the community as well. Alf Arrowsmith ble hentet senere i sesongen, og med han på plass fikk Shankly litt mer taktisk frihet. Det er mulig han lot seg inspirere av tidligere lagkamerat Tom Finney, som spilte som en dyptliggende spiss, da han flyttet Ian St. John fra en ren spissrolle til en offensiv rolle sentralt på midtbanen. 18. april 1964 slo Liverpool Arsenal 5-0 på Anfield. Det gjensto 3 kamper av sesongen etter dette, men de betydde ingenting. Liverpool klarte det. De tok seg helt til topps i sin andre sesong i førstedivisjonen. Supporterne strømmet gjennom telleapparatene mange timer før kampstart, og det var fullt en time før avspark. Torbjørn Flatin var med å starte den norske supporterklubben til Liverpool i 1980, og er nok en av de i landet som kan mest om klubben. Ja, det er helt utrolig, men det har vel noe med den der, hva skal jeg si, flyten du har, liksom, altså den... Da dro det hele med seg fansen, ikke sant? Det møtte opp enda flere, altså det var en entusiasme. Det var en sult og venten på at det skulle bli noe stort, ikke sant? Som gjorde ikke minst at Anfield ble et fort, det tror jeg. Jeg tror hvis du sjekker en del av de statistikkene på de første årene der, så var den hjemmestatistikken ganske enorm. Bortestatistikken ikke så enorm bestandig, men... Men ja, også, det tror jeg var det aller viktigste, at personen Shankly fikk til det. Han fikk de rette folka, og så har jo selvfølgelig fotballtreneren også. Og han var også ganske revolusjonerende der. Han hadde jo spilt i Preston, og både vinner og tapt cupfinalen med Preston, og var en stor spiller egentlig. Han hadde landskampen for Skottland og mistet jo flere år på landslaget i krigen. Men i Preston så spilte de fotball, altså der var det five-a-side mye mer enn at i Liverpool så løp de fra Anfield til Melwood. Det var en del av treninga. Og ofte så gjorde de det på en vanlig treningsdag, så løp de fram og tilbake på asfalten i fotballstøvler. Så det fikk han slutt på, og det er klart det skapte entusiasme blant spillerne og sånt, og da slipper vi den der forbannet løpingen på asfalten, ikke sant? Så han hadde masse fine ideer i tillegg, og du har det der, det føles og sier, og så blir det litt sånn flosken, men altså du har det at fotball er et enkelt spill, og pass and move og det greiene der, men altså det er en... Det er en tanke der, altså det er, som Roy Evans sa til meg mange år senere, altså det er, han vurderer at det var ikke noe mer effektiv i fotball enn et hurtig og presist passingsspill. Og hvis du da blander det med at du har spillere som orker å gjennomføre det hele tiden, så blir det bra. Ligavinnere, en enorm prestasjon, men det var ikke nok. Neste mål var FA-cupen, og bare en sesong senere var også den sikret. Klubben var 73 år gammel, og dette var første gang de vant FA-cupen. Trofeet hadde blitt så etterlengtet, så myteomspunnet, at det ble sagt at dersom de vant,
ville Liverbirdene fly vekk fra Liver Building. De møtte Leeds i finalen. Leeds-manager Don Revy låste døren på garderoben på Wembley mens han gjorde mannskapet klart. Shankly hadde en litt annerledes tilnærming. Der var dørene åpne, latteren runget, og først 10 minutter før kampstart begynte alvoret. St. John med ballen på hendene, og kampfinalen er på vei å begynne. Chanting starts of Leeds, Leeds, it's Liverpool who kick off. Liverpools Jerry Byrne var offer for en knallhard takling og brakk kragebeinet etter bare 3 minutter. Utrolig nok fullførte han kampen, pluss de nødvendige ekstraomgangene da det ikke var lov med bytter. I pausen hadde de forsøkt å fryse kragebeinet, men det funket ikke. De måtte bare sende han utpå igjen, og heldigvis visste ikke Leeds at han var skadet. Ikke bare spilte han en hel kamp og ekstraomganger med smerter som han forsøkte å skjule for motstanderen, han spilte også en sentral del i åpningsmålet til Roger Hunt. Leeds utlignet senere, og det var Ian St. John som sikret Liverpool seier da han headet inn vinnermålet 9 minutter før slutt. Dagen etter seieren kom spillerne tilbake til Lime Street Station, togstasjonen i Liverpool, med trofeet. 500 000 supportere tok til gatene, og en buss uten tak kjørte gjennom folkemengden med spillerne, trenerne og pokalen ombord. Gatene i Castle Street bølget av folk, akkurat som The Cop-tribunen pleide å gjøre på den tiden. Over 500 mennesker trengte legebehandling, de fleste av dem hadde svimt av, men det var også flere bruddskader. Det var så mye mennesker at Shankly har sagt at han nesten forventet at de skulle løfte bussen og bære den frem til Town Hall, der spillerne sto på balkongen og viste frem trofeet. Shankly har kalt dette for den lykkeligste dagen i livet hans. FA-cupen hadde enorm betydning på den tiden. Det kunne sammenlignes med å vinne ligaen. Han beholdt visstnok et avisutklipp fra denne dagen resten av livet. Trollbundet. Det var det de fleste ble, av den lille skotten med den store, mørke røsten. Selv tøffinger som Tommy Smith kjøpte hvert motiverende ord som kom fra munnen hans. Før kampene pleide han å snoke rundt motstanderne, og så kom han tilbake til garderoben og fortalte de rødkledde at motstanderne hadde vært på fylla kvelden før og var i elendig forfatning, og to av dem haltet. En gang kom han inn i garderoben 15 minutter før avspark med bustete hår, jakka halvveis på og skjorta fillete. Han hadde vært på The Cop med gutta. De hadde løftet han rundt på tribunen. Han klarte å skape et miljø hvor alle tenkte at dette var stedet å være. Liverpool bedre enn alle andre, med supportere som fortjente bare det absolutt beste. Noen dager etter FA-cup-seieren og feiringen møtte Liverpool Inter Milan i semifinalen i Europacupen. Før kampstart, mens italienerne var på banen og varmet opp, sendte han ut den skadede helten fra finalen, Gary Byrne, til å bære FA-cup-trofeet rundt Anfield foran tilskuerne. Det skapte et enormt lydnivå fra supporterne, som smittet over på spillerne, som løp italienerne i stykker over 90 minutter. Liverpool vant 3-1 etter mål fra Roger Hunt, Ian Callaghan og Ian St. John. Det viser jo egentlig hvor fort Liverpool kom opp, da, at de kan... Inter hadde jo vinn i året før. Det var den store klubben akkurat da, men allikevel så... spiller jo egentlig Liverpool med banen i første kampen og vinner 3-1, og de fikk også et annullert mål der som antagelig ikke skulle vært annullert for offside. Men ikke sant, der har også noe av det geniale med Bill Shankly, altså personligheten hans. Jeg husker en av de mest rutinerte og journalistene som han samarbeidet mest med, John Keith, som fortsatt vel er litt i sving med radio og forskjellig. Han kalte Shankly for en artist uten scene, en skuespiller uten scene, sånn. Fordi han likte det å liksom snakke til store forsamlinger og på en måte sånn. Og etter den FA-cup-finalen, som da var første gang Liverpool hadde vinn i FA-cup-finalen, du kan tenke deg, altså om han ikke hadde vært Messias før, så ble han i hvert fall etter det, ikke sant? Og så da så blir jo han, Gary Byrne, brekker jo kravbeinet etter 9 minutter eller hva det er for noe, og spiller ut kampen. I tillegg så var Gordon Milne skadet, han var også skadet i finalen da, men hadde vært det sånn.
Og så før kampen mot Inter så sender Shankly de to gutta ut med pokalen og går rundt Anfield, ikke sant? Det liksom, om det ikke var virvelet før, så ble det virvelet da. Så det er jo folk som er gamle nok som sier at det kanskje var den aller største kvelden på en måte. Da returoppgjøret sto på San Siro, så hadde italienerne blitt oppmuntret til å lage fientlig stemning. I lokalavisene hadde de blitt fortalt at tilskuerne på Anfield hadde vært som ville dyr da interspillerne gikk ut på banen. At FA Cup-trofeet ble vist frem ble sett som en enorm provokasjon. Selve kampen ble av det kontroversielle slaget. Inter Milan vant 3-0 og danket dermed Liverpool ut av Europacupen i semifinalen. Shankly skrev i biografien sin at supporterne på San Siro var fientlige. De hadde røykbomber, lilla greier i glass som ble til røyk da de sprakk. En av disse landet på trappen og Bob Paisleys klær ble dekket i det. Inter vant 3-0, men selv ikke da så det ut som at spillerne likte kampen, og vi tror at to av målene ikke skulle vært godkjent. Etter 8 minutter ble Inter tildelt det Liverpool trodde var et indirekte frispark, men som ble satt rett i mål. Målet ble godkjent. 1 minutt senere hadde målvakt Tommy Lawrence ballen som han spratt innenfor 16-meteren. Joaquin Peiro snek seg inn bak han og sparket ballen vekk og i mål. Det ble også godkjent, til tross for store protester. Senere fikk Ian St. John et mål annullert, og ingen vet hvorfor. Etter en time la italieneren på til 3-0, og kampen var over. Liverpool-spillere hadde mistet hodet. Tommy Smith var så rasende på dommeren at han jaget og sparket etter han etter kampen. Jeg har jo sett klipp fra den kampen i Italia. Det var litt tvilsomt. Den ene golen synes jeg kanskje er litt drøyt å si. Det skulle vært annerledes på en måte. Men altså at det var noe dealings der, det er det ikke noe tvil om. Men samtidig så tror jeg også at det var jo på en måte en liten del av en læringsprosess. Altså, du kan jo ikke si at Liverpool gjorde det dårlig i Europa i starten, det gjorde de absolutt ikke. Men allikevel så var det en del ting de måtte lære. Med forberedelser, med mat. Dette var jo med teamet Jernteppe i Østeuropa, sånn, ikke sant? Du spilte bak der en kamp og sånn. Og Shankly var jo en, kan du si, naturlig, hadde en naturlig skepsis for utlendinger. Han gikk, egentlig så var han ikke helt trygg på de som bodde i sør i England heller. Men i hvert fall utlendinger. Og det ble ikke noe mindre skepsis når han fikk det sånn som det gjorde mot Inter. Men i det hele tatt, altså jeg tror Liverpool som klubb lærte mye av det. De begynte å sende en... Tom Saunders begynte å bli som en slags sånn spion nærmest, både når det gjaldt å se motstanderlaget, men også liksom hvordan hotellet var, forholdet var, alt det tok med, som sagt, de tok med seg egen mat, og det er jo flere historier om at de bodde på hotellet hvor hjemmesupporterne stilte opp med fyrverkeri utenfor, ikke sant, den stilen der. Så ja, det var en del av en prosess, det var, for det var jo helt nytt for Liverpool selvfølgelig, så absolutt, men altså det er jo et vesentlig kapittel selvfølgelig i historien til Liverpool da. Det har senere blitt etterforsket, og man tror Liverpool kan ha blitt offret for kampfiksing. 10 år etter kampen undersøkte Brian Glanville kampfiksing i Italia for Sunday Times, og han fant ut at italienske lag gjorde det bemerkelsesverdig bra når dommer José María Ortiz de Mendibil var på jobb, akkurat som da Liverpool spilte i Italia. Inter Milan hadde også en mann, Dezo Solti, som bestikket dommere på bestilling fra intersekretær Italo Allodi. I 3 semifinaler på rad mistenker man at dommere ble bestukket, eller forsøkt bestukket, til å hjelpe Inter til finalen. Også Borussia Dortmund fikk noen merkelige avgjørelser mot seg da de møtte Inter i semifinalen året før. Dommeren i den kampen skal senere ha kost seg på ferie i Adriaterhavet på Inters regning. Året etter Liverpools kamp var det den ungarske dommeren Georgi Vadas som ble forsøkt bestukket i Inters kamp mot Real Madrid. Vadas ble lovet nok penger til å kjøpe 5 luksusbiler dersom han hjalp italieneren til finalen, men han takket nei. I stedet gikk Real Madrid til finalen og vant sitt 6. Europacup-trofé. Etter kampen skal Shankly ha gått inn i garderoben til sine spillere og sagt at «Ingen lag i verden slår Liverpool 3-0. De må være fulle av dop, og dommeren var kjøpt».
Tapet plaget han i mange år, og da Celtic slo Inter i Europacup-finalen i 1967, så skal Celtics trenere ha ropt stygge ord til Inter-trener Herrera på Shankleys bestilling. Shankly holdt fast ved den barnlige fotballfilosofien fra Glenbuck. Et enkelt spill, pass and move, alle jobber sammen på lag. Barnlig, ikke barnslig. Han likte aldri mennene i dress, styrerommet. Så hva ville han tenkt om moderne fotball? Hyperkommersielt, hvor penger rår? See, he would have played or managed for no money. He said that. I would have played or managed without any money. You know, without any payment. That's how much he loved the game. And I don't think there's many people around today in football who would say the same. Can't imagine many of the players or managers going, yeah, you know what, don't pay me, I don't care, I just do it because I love the... So I don't think that passion, and obviously it is so commercial nowadays, and yeah, he would have hated it, I think. He would have hated it. He would have been making the headlines with, I don't know, some kind of, I don't know, yeah, outrageous statements he would, yeah. He'd be in the headlines. 1965-66-sesongen endte med ligaseier. I Europa ble det ordentlig spennende, der de tok seg til finalen i cupvinnercupen. De måtte slå Juventus, Standard Liège, Honved og Celtic på vei til finalen, og det klarte de. Finalen var mot Borussia Dortmund, og den ble spilt på Hampton Park i Skottland, Shankleys hjemmebane. As the whistle goes, and Borussia Dortmund have won the European Cup Winners' Cup. Borussia Dortmund have won by 2-1, Liverpool having paid the penalty of giving away a soft winning goal. Det ble tap i Skottland. Det viste seg også som slutten på en epoke, slutten på laget som hadde herjet England på midten av 1960-tallet. Laget ble litt eldre for hvert år, uten at det ble hentet inn store forsterkningene. Liverpool gikk nesten to hele sesonger uten å hente inn nye fjes, for Emlyn Hughes ble hentet i mars 1967. Men Hughes alene var ikke nok. Laget var så basert på tillit til hverandre at Shankly slet med å kvitte seg med sine trofaste menn, til tross for at det kanskje var på tide. Han ønsket at spillere som Roger Hunt, Ian St. John, Tommy Lawrence, Ron Yates, at de skulle være som Peter Pan, at de aldri ble eldre. Shankly hadde satt sine egne skyhøye standarder og slet nå med å leve opp til dem. Det vant egentlig ikke noe fra 66 til 73. Jeg fikk jo på en måte på det med meg slutten av den der oppbyggingsprosessen, kan du si. Gjesten var aldri noe snakk om at Shankly kanskje burde byttes ut, på en måte. Nei, og jeg snakket med fans som var fans da. Nei, det synes de ikke. Han var jo i nærheten og sånt nå. Og det tror jeg han spilte god fotball. Det er jo fortsatt en statistikk som jeg som Liverpool-supporter er litt stolt av. At siden Liverpool var tilbake i første divisjon, altså toppdivisjon, i 62-63, så har de aldri vært dårligere noen måte. De har aldri hatt en negativ statistikk i en ligasesong. De har aldri tapt flere kamper enn de har vunnet. De har alltid vunnet flere enn de har tapt. Det synes jeg er ganske enormt, for vi begynner å snakke om 60 år her. Men ja, jeg vant ikke noe, og som du sier, og det tok nok... Den ble vel nummer to et år der, om det var 68, tror jeg kanskje. Så den var i nærheten, men så det tok nok litt tid før vi begynte å skjønne at det her kanskje burde vært gjort. Men det var nok noe av det som var... Hvis du skal si at Bill Shankly hadde svakheter. Og det er litt sånn som jeg føler med Jürgen Klopp. At han var lojal mot sine største spillere. Han likte ikke. Og hvis det var noen som skulle settes ut, for eksempel, også tidligere, så sendte han Bob Paisley for å si ifra. Han likte ikke å liksom komme på kamp med dem, på en måte. Og det gjorde nok at han ventet litt for lenge. Og så har du den kampen mot Watford i 1970. Hvor også Shankly ser at nå er ikke de gutta mine i stand til å snu det på den måten de hadde før. Jeg tror liksom ikke sant, altså, i Liverpool har det vært litt sånn at
Jeg tror aldri det har vært på en måte veldig mye coaching fra Sia, men altså de forventer at de som er leder ut på banen, de skal greie å finne ut det selv og gjøre det selv. Sånn var det siden, det var etterpå også. Da tror jeg han følte kanskje i den kampen at Yates og St. John, de greier ikke lenger. Jeg kan ikke stole på dem lenger. Og når det først var skjedd, så var han tøff, kan du si, ubarmhjertig på en måte. Da var det ut. Da var det nytt lag. Det måtte utskiftninger til i troppen, og spillere forsvant ut døren mens yngre erstattere kom inn. I 1971 kom Liverpool til FA Cup-finalen, der de møtte Arsenal på Wembley. Liverpool stilte med Ray Clemens, Chris Lawler, Alec Lindsay, Tommy Smith, Larry Lloyd, Emlyn Hughes, Ian Callaghan, Alan Evans, Steve Highway, John Toshack og Brian Hall. Peter Thompson satt på benken og byttet etter hvert plass med Alan Evans. En yngre tropp var ikke vant med presset fra Wembley, og Arsenal følte også på presset om å vinne en dobbel. De hadde allerede vunnet ligaen. Kampen gikk til ekstraomganger, der Steve Highways magi ga Liverpool ledelsen, men da svarte Arsenal to ganger. Liverpool hadde allerede planlagt en bussparade gjennom byen, som i 1965, men denne gangen var det ikke for å feire en seier, nå var det et tap. Men det hindret ikke supporterne i å ta til gatene, og Shankly i å levere en av sine mest minneverdige taler fra St. George's Hall. Since I come here to Liverpool and to Anfield, I have drummed it into our players time and again that they are privileged to play for you. And if they didn't believe me, they believe me now. Nå var det gamle 60-tallslaget historie, og en ny, lovende gjeng var samlet. Og like før finalen hadde det som skulle vise seg å bli nøkkelen til nok en suksessfull periode, kommet til klubben. Vi snakker om Yates og St. John. Jeg tror kanskje det er veldig viktig. I en klubb som skal vinne på øverste nivå, det er at da fikk du en Kevin Keegan som en inspirasjon. Du får det lille ekstra, du får han som kommer inn som er uten respekt, som tar nivået, som er så sulten. Og jeg liker å dra litt sammenligninger til nå, altså jeg føler jo Klopp gjorde jo en sånn veldig bra oppbyggingsarbeid hvor Liverpool ble bedre for sesong for sesong. Men det var først når Van Dijk, Alisson og Fabinho kom i løpet av et halvt år, at vi greide å ta skritt opp og vinne Champions League og Premier League. Jeg synes det er litt av det samme, men Keegan var en inspirasjon. Shankly hadde god kjennskap til de lavere divisjonene i engelsk fotball, men det var Andy Beattie som først tipset han om Kevin Keegan, en ung spiss som spilte i fjerde divisjonslaget Scunthorpe United. Beattie, som var engasjert som speider for Liverpool på den tiden, fulgte med på Keegans utvikling i 9 måneder. Da Bob Paisley og Joe Fagan også ga grønt lys, gikk de for det, og Scunthorpe United ble 33 000 pund rikere. Keegans bakgrunn appellerte til Shankly. Faren til Keegan hadde jobbet i gruvene, og bestefaren hadde reddet mange liv i en gruveulykke i 1909. Shankly lot Keegan trene med reservene da førstelaget reiste for å spille treningskamper sommeren 1971, men han fikk sjansen i en siste treningskamp før sesongstart. Da sesongens første kamp ble sparket i gang, var 20-åringen i startoppstillingen. 12 minutter inn i kampen skåret han sitt første mål. Jeg tror han var den der siste biten i puslespillet som gjorde det, og det var da de begynte å vinne. De vant vel ikke, de ble nummer 2, nei, de ble nummer 3 kanskje første året, men de var veldig nærme i ligaen. Og så vant de i 73 i ligaen, og cupen i 74. Jeg føler han var en inspirator også, absolutt. 1971-72-sesongen var ikke mye å skryte av i cupene, så fullt fokus var på ligaen. Fra slutten av januar vant de 13 av 14 kamper. Den 14. kampen endte uavgjort. I sesongens siste kamp måtte de slå Arsenal for å bli ligavinnere. Liverpool skåret da det gjensto 5 minutter, men dommeren annullerte målet. Spillerne var knust. 0-0 gjorde at gullet havnet hos Derby. I garderoben etter kampen hadde Shankly vist seg fra sin varme side, full av sympati med de triste spillerne sine. Han satt sine egne følelser til side.
I stedet for å henge med hodet, brettet de opp ermene og startet arbeidet mot neste sesong. Da kunne ingen stoppe dem. Ligatitelen ble vunnet på sesongens siste dag i en målløs kamp mot Leicester City på Anfield. Og nå er det salut for championene. And for Bill Shankly, who takes off his jacket to reveal a characteristic red shirt. This is the man they love. The cop rise, and Shankly responds. A great day for him. And a great, great day for them. Samme sesong skulle det endelig løsne i Europa. De lærte seg å spille på kontinentet av 60-årgangen og hadde endelig mestret tempoet og passningsspillet. De tok seg til finalen i UEFA-cupen, der de møtte Borussia Mönchengladbach over to kamper. Overraskende nok så hadde den satt ut John Toshak. Liverpool hadde jo en, på en måte sånn litt sånn klassisk brittisk med Steve Harvey på vingen og store John Toshak, og så skulle lille Keegan liksom ta seg av nedfallsfrukten til Toshak og sånn inn i midten, men av en eller annen grunn så hadde han vel valgt å satt ut Toshak og satt inn Brian Hall i stedet, en mye mindre og kjappere spiller da. Første kamp ble spilt på Anfield, og her ble Shankly offer for tysk propaganda. Borussia Mönchengladbach hadde gått ut og sagt at de skulle angripe Liverpool fra første start. Derfor stilte Liverpool med en usedvanlig defensiv formasjon på hjemmebane. Men det ble kjapt klart at tyskerne ikke hadde noen planer om å angripe, og Liverpool ble reddet av værgudene. Ekstremregn gjorde at kampen måtte blåses av etter en halvtime og spilles på nytt dagen etter. Men ja, det var nok til at han så det at tyskerne sleit i lufta. Så da kampen dagen etterpå så var Toshak inne og Hall var på benken. Ja, sånn som i hvert fall mitt minne, Robert, sånn ene golen kom etter at Toshak hedda ned til Keegan, som hedda videre i golen. Og det var også et corner som her Larry Lloyd hedda inn. Så den luftstyrken ble jo åpenbart veldig viktig da. Liverpool kunne gjøre en taktisk endring i å sette inn John Toshak for Brian Hall, og de vant 3-0. Returoppgjøret i Tyskland ble ikke enkelt, men 2-0-tapet gjorde likevel at Liverpool vant sammenlagt. Endelig vant Liverpool i Europa, og det ble starten på mange, mange år med engelsk og europeisk dominans. Shankly må ha vært ekstra gira, siden det tross alt var et ungt mannskap han fortsatt hadde. De kom tilbake til Liverpool midt på natta, men det var likevel tusenvis av supportere på flyplassen for å ønske dem velkommen hjem. Før 1973-74-sesongen fikk Shankly spørsmål om han, som snart 60-åring, snart kom til å gi seg som manager for Liverpool. Han svarte at han skulle bli værende så lenge han var frisk nok til å gjøre jobben. Kontrakten hans gikk ut 31. mai 1974, og han ville ikke starte forhandlinger før sesongen var over. De måtte ta til takke med en annen plass i ligaen, men i FA-cupen gikk de helt til finalen. Nok en tur til Wembley, Anfield South. Han åpnet pressekonferansen før kampen på Wembley med å hylle en tidligere arbeidsgiver. La meg fortelle dere om min tidligere klubb, Carlisle United, som i går rykket opp til første divisjon for første gang i deres historie. Det er den største bragden i fotballens historie. Nå var Liverpool så vant med finaler at de klarte å holde nervene i sjakk, spille på Liverpool-måten og vant hele 3-0 over Newcastle, med to mål fra Keegan og ett fra Highway. Highway, Liverpool showing the party pieces. He wasn't offside, Smith. Yes! Keegan second! And Newcastle were undressed. And it's gone. Shank salutes the supporters. The players from Liverpool celebrate as well they might. A victory well deserved. There can be few complaints. This, I didn't say that we would beat Newcastle. I never said that at all. I said that we were the best team in England, and it's possible for us to beat anybody in England and possibly anybody in the world. I feel as though you proved it today. I said I didn't say we would beat anybody. I said that we were capable of beating anybody in the world. Liverpools supportere ante fred og ingen fare på starten av sommeren 1974.
De hadde nylig kunnet feire FA-cup-seieren. De hadde et ungt, lovende lag som allerede var rett å regne med på alle fronter. Hva kunne gå galt? I del 4. Den 12. juli 1974 innkalte Liverpool FC til pressekonferanse. Der kunne styreleder John Smith fortelle at Bill Shankly hadde valgt å pensjonere seg fra ligafotballen. You haven't been on, have you? No, I'm not having one. I've just been to Anfield, honest. Who said? He said. Det er en sånn litt John F. Kennedy-sak, ikke sant? Altså, alle husker hvor hun var. Derfor var sjokket stort da han i september 1981 måtte fraktes til Broad Green Hospital etter et hjerteinfarkt. It still makes me feel very emotional. That's when you realize how much people really loved him. Du hører på Pausepraten, dokumentar fra Liverpool Supporterklubb Norge. Den 12. juli 1974 innkalte Liverpool FC til pressekonferanse. Der kunne styreleder John Smith fortelle at Bill Shankly hadde valgt å pensjonere seg fra ligafotballen. It is with great regret that I, as chairman of Liverpool Football Club, have to inform you that Mr. Shankly has intimated that he wishes to retire from active participation in league football. And the board has, with extreme reluctance, accepted his decision. I would like at this stage to place on record the board's great appreciation of Mr. Shankly's magnificent achievements over the period of his managership. Han fortalte at han hadde tenkt på det i 12 måneder, og nå, etter 43 år i gamet, følte han at det var på tide med en lengre pause. Lade batteriene. Nessie trodde ikke at han kom til å gi seg før han lå i kista, men nå ville de få mange år sammen uten fotballen. Ingen var forberedt på den beskjeden. En reporter gikk ut på gaten i Liverpool og delte nyheten med ungdommene. De trodde ikke det de hørte. I'm deadly serious. He wants a rest. He's getting out of the game. Yeah, I know, yeah. Is he sick? He must be he sick. Is. He's shanky. He's not sick. No, he says he gets very tired. The pressures are great. He wants a rest. Well, this is not on the paper. No papers. No, is it? Well, the now it's 12 o'clock. On the wireless. On the wireless at 12 o'clock. I've just been at a press conference where he announces where he was finishing. Is that true? It's true. I swear it's true. Honestly, I'm not joking. Really. What happened, son? When did he retire? Today. He retired. He's finished today. Det er en sånn litt John F. Kennedy-sak, ikke sant? Altså, alle husker hvor hun var. Det sier Torbjørn Flatin, tidligere redaktør i The Cop-Ite og grunnlegger av den norske supporterklubben sammen med Paul Christian Møller. Jeg stod utenfor postkontoret i Kongsberg. Hvordan fikk du vite det? Det er et godt spørsmål, egentlig. Jeg mener det var en radio som sto på der, nyhetene. Det kom på de norske nyhetene. Det gjorde det. At Bill Shankly hadde sagt opp i Liverpool. Jeg er ganske sikker på det var på norsk radio. Som de hadde på inne på postkontoret. Og jeg var veldig sjokkert egentlig. Heller ikke familien kunne se det komme. Barnebarnet Karen Gill husker sjokket. I think I was it was 74, I was 9. And the year before, we'd just been on This Is Your Life. So that was a program here. I don't know if you know it, but like there is a presenter and he jumps out on people and surprises them and then takes them to a TV studio. And then all the people from their lives come and, talk about their stories of that person. And so my granddad was actually on that program. So that was quite... That was for extremely well-known, respected people. It was a program that was very popular at the time. And so then a year later for him to have resigned, because it was almost like he was at the peak. He was doing so, the team was doing so well.
for me, being on that programme, I mean, I was only eight at the time. That was amazing. And then suddenly the next year he resigned. It was a shock to everyone, I think. På styrerommet hadde de først ikke tatt han seriøst. Det var ikke første gang han hadde sagt han skulle gi seg. Det var ikke andre gang heller. Faktisk hendte det rett som det var i løpet av de tidligere somrene at han sa han skulle pensjonere seg, men så ble det aldri noe av det. Derfor tok de det ikke på alvor denne gangen heller, før han kom tilbake og gjentok ønsket. Da kjempet de forgjeves for å overbevise han om å bli, og tilbydde han blant annet en løs general manager-rolle. Men ingenting fungerte. Bill Shankly var ferdig. Han sto igjen med tre ligatitler i første divisjon og en i andre divisjon. To FA-cupper, tre Charity Shields og en UEFA-cup. Oh, the most difficult decision ever I made to leave, to decide to leave the club, eventually, I mean. Possibly it was like going to the electric chair. That's the way I had the feeling I had. Det ble diskutert om han skulle få en plass i styret, men Peter Robinson, som var klubbsekretær, mente at det var helt urealistisk at Shankly skulle ha tålmodighet til å sitte gjennom et helt styremøte. I tillegg hatet han jo styrerommet, og det spekuleres i at den nye styrelederen John Smith var en av grunnene til at han fikk nok. Likevel, han hadde neppe hatt noe imot å i det minste få tilbudet. Men Liverpool så kanskje til Manchester United, der Shankly's kompis Matt Busby hadde gitt seg som manager og tatt plass i styrerommet. Resultatet ble at laget den sommeren rykket ned til andre divisjon for første gang siden 1938. Shankly hadde lagt grunnmuren i et lag som hadde mange, mange år foran seg. Men å bygge den grunnmuren, fundamentet, hadde kostet. Han tenkte på fotball konstant. Med en gang en kamp var ferdigspilt, snudde han seg umiddelbart mot den neste. Han tenkte på spillere inn, spillere ut, bekymret seg for skader. I et intervju med lokalavisa Liverpool Echo innrømmet han at han kanskje hadde gått glipp av noe av moroa i livet. At han var for seriøs. Bob Paisley tryglet Shankly om å bli værende. Han tilbydde seg å ta over managerrollen i 6 måneder, gi Shankly den pausen han virkelig trengte. Men det holdt ikke. Shankly fortalte Liverpool Echo senere at han angret på at han ikke jobbet for mer penger. Han dedikerte 25 år til manageryrket, 17 som spiller, men følte at Nessy spesielt ikke hadde fått nok igjen for det. De bodde i samme hus, et helt vanlig hus i West Derby, gjennom de 15 årene i Liverpool. Jo da, de klarte å kjøpe hus til døtrene sine, og hadde nok til salt i grøten, men de ble ikke styrterike. Akkurat hva som gjorde at han trakk seg fra jobben i Liverpool, er det bare han selv som vet. Emlyn Hughes har fortalt at selv etter at Shankly var ferdig i klubben, pleide han å besøke dem ofte i West Derby for en kopp te og en samtale. En gang sa Shankly til han at han hadde lyst til å fortelle Hughes akkurat hva som skjedde i Liverpool, for han ville at noen skulle vite sannheten. Men akkurat da kom datteren og barnebarna inn døra, og samtalen ble aldri holdt. I think he, yeah, I think possibly if he'd taken a rest, people kept saying, don't resign. I think Bob Paisley actually said, just take a break, go on holiday, have a rest, think about it. He was always threatening to resign, and people didn't really expect him to go through with it, but that particular time he did. And I don't think we'll ever really know. I think there were possibly personal reasons as well behind it. I mean, there are stories that go around, and you just don't know. I have no idea. I was only 9, so... I have no actual insight into what really made him resign, but I do know that afterwards he regretted it. Altså det jeg har hørt mange historier, den jeg tror mest på, det at jeg satt i godt lag med Roy Evans en gang. Og det var kommet inn en ny formann, John Smith, i Liverpool. Før så hadde det jo vært mye... Jeg tror han hadde dealet mye med Peter Robinson, altså legendariske sekretæren, så daglig leder kaller vi det i dag. Men John Smith, det var nok litt annen type. Det var jo en sånn suksessfull forretningsmann, en tøff mann som hadde kommet inn, og jeg tror ikke Shankly likte den. Jeg er litt usikker på hvor godt John Smith likte Shankly, men det Roy Evans sa til meg var at Shankly hadde bedt om et rentefritt lån. Om det var til hus eller hva det var, det vet jeg ikke. Men da hadde John Smith sagt nei. Og da hadde han blitt forbanna og liksom ganske sånn der... Ja, hva kaller du sånn umiddelbart, altså sånn impulsivt.
sagt opp. Ja. Det er en historie. Det er egentlig den jeg tror mest på da. Men så jeg vet ikke. Men det er vel ingen tvil om at hadde han fått tenkt seg litt lenger om, så hadde han antagelig sagt noe annet. Forholdet mellom Liverpool FC og Shankly tok en uheldig vending etter at han sa opp. Shankly var ferdig på en fredag, og på mandagen etter skulle preseason starte. Liverpool hadde ikke tatt et valg angående manager, og derfor sa Shankly at han kunne lede treningen mandag. Og vips var han investert igjen. Han var så inne i det igjen at han ledet laget ut på Wembley i Charity Shield-kampen den sommeren, og så Billy McNeils testimonial-kamp i Celtic mandagen etter. You see, I think he did the wrong thing. Barbara Alexander er Bill Shankly's niese. He should have gone upstairs. But, again, it's awkward because was it Ian St. John said the Uncle Willie, after the new season started, he was doing it at Mailwood. Mm. And of course, all the Bulliers were coming in and Uncle Willie stand. Morning, boss. Morning, boss. Omsider var det Bootrooms taktiker Bob Paisley som fikk managerjobben, og han ønsket naturligvis å gjøre ting på sin måte. Derfor var det litt uheldig at Bill Shankly dukket opp på Mailwood omtrent daglig, for å trene og for å henge med gutta. Klubben måtte til slutt gå til Shankly og si at han var velkommen til å trene på Mailwood, men helst etter at laget var ferdig. Det såret egoet. Yeah, and that must have been hard because everybody was calling in the boss, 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 and obviously Bob was there and now Bob was the boss. But this is the place that he's built up, you know, from scratch really, transformed, turned the, you know, the fortunes of the club around, and then suddenly he's being told you can't really... You'll have to stop coming. It must have been... I think that was heartbreaking for him. I think that must have been a real blow. Mm. There is an interview with him around that time. I think it's in the street where he lived. It's in Belfield. He's talking about his book. And he refers to that, how he said, I gave my life to that club. And you can see it when he says it, that he is really, really upset and hurt by that. Det der er jo veldig kontroversielt, og Liverpool har fått mye kritikk for det, og det kan jeg skjønne, men samtidig så kan jeg skjønne litt Liverpool, fordi at han, Bill, ikke sant, altså når han ikke hadde noe å gjøre på formiddagen, så kjedet han seg. Så han dro ned på Mailwood for å trimme. Det hadde vel ikke vært noe problem. Altså, Ronny Moran gikk jo rundt på treningsfeltet flere år etter at han hadde gitt seg, og sånn. Det var ikke noe problem. Men når Shankly var der, ikke sant, så hei, boss, ikke sant? Hvis det da var Bob Paisley som var boss, og du skjønner den situasjonen, og jeg tror nok kanskje Shankly var litt sånn at han greide ikke å la være å diskutere fotball med de spillerne og sånn. Så jeg kan skjønne at den situasjonen der ble vanskelig, og så kan sikkert si at Liverpool kunne ha håndtert det mye mer smidig. I selvbiografien hans skrev han, «Jeg tenkte at hvis jeg var borte fra presset på Anfield en periode og hvilte, så ville jeg bli sunnere og få mer energi. Jeg følte jeg kunne komme tilbake med mer å bidra med senere. Jeg ville hjelpe Liverpool, for klubben hadde blitt livet mitt.» Men jeg fikk aldri sjansen. I mean, he'd go to Everton matches, he'd go around, because his house was literally around the corner then from the Everton training ground. He'd go there, he'd go and have some physio with the doctor, or he'd go and have a little kick around. He'd go play football at the end of the street on the Shankly Fields with kids from the area. He'd go to watch Tranmere, he'd go up and down the country again, watching football. I mean... Obviously, the pressure wasn't on because he didn't have a managerial position, but it was still all about football. Nå sto Liverpool uten frelseren, sin messias, men han hadde skapt et fantastisk utgangspunkt for managerne som kom etter han, og de tok vare på muligheten. Ingen manager i Liverpools historie har vunnet flere troféer enn Bob Paisley, med hans 6 ligatitler, 6 Charity Shields, 3 ligakøpper, 3 Europacupper, 1 UEFA Supercup og 1 UEFA Cup. Hadde noe av det i det hele tatt vært mulig hvis ikke Shankly gjorde jobben før han? Hadde Liverpool vært Liverpool uten Bill Shankly? De trengte i hvert fall en som kunne dra dette her i gang. Absolutt. Og det er jo sånn spørsmål, hvem er den største manageren? For meg er Bill Shankly den største manageren, fordi det var han som startet det hele. Og jeg, som du sier, Bob Paisley kunne ikke gjort den jobben han gjorde.
Og det var helt nødvendig å få en som kunne liksom få Liverpool opp av gropa, altså. Om de hadde finnet igjen til slutt, det er vel sikkert trulig. Det var jo en stor klubb, men på samme måten er det vanskelig å forutse. Altså det, men det er som han selv sa. Altså, han var som skapt for dette der. Det var akkurat det han ønska, og Liverpool trengte akkurat en sånn type til å få fart i. Og det er ikke noe tvil om det historien viser siden, at et veldig stort fortrinn som Liverpool har, er fansen. Anfield, Kopp. Og jeg tror må være så skvære å si Liverpool. Altså, fansen til Everton er jo veldig bra. Ikke sant? Altså, Liverpool er en fotballby. Det er jo mange andre steder i England hvor det kanskje er mer rugby, for eksempel. Eller i London, hvor det er så mange klubber, ikke sant? Mens Newcastle og Liverpool, for eksempel, jeg kan sikkert si Manchester, altså, det er fotballbyer. Og det at det Leeds, altså det er et eller annet som gjorde at jeg føler jo at Liverpool ville på et eller annet vis komme tilbake, men han så den der enorme potensialet som lå der, bare ventet på at noen skulle bruke det for det det var verdt. That connection with the supporters was kind of unique, I think. And he built that. That's what he built. I mean, I know he couldn't have done anything without Bob or Joe or any of the other people around him at the time. But that special connection with the supporters, he built that up. That was him and them. And I don't think many other people could have, like, nurtured that amazing connection. And that's what Liverpool is about now. I think that's why it's still so special. The supporters are, you know, there's a different kind of feel about the way they see the club and their connection to the club. And yeah, I honestly don't think it would. Det var alltid en billett tilgjengelig til han på Anfield, men han ønsket så gjerne å bli invitert med på bortekamper. Han ventet og ventet, og etter 20 måneder ble han endelig invitert til å reise med klubben til en bortekamp mot Brygge i UEFA Cup-finalen. Men det ble ikke som han hadde håpet. Han var allerede snurt for at det tok så lang tid før invitasjonen kom, men under reisen ble han i tillegg plassert på et helt annet hotell enn resten av gruppen. De fleste skulle ha sett at Shankly fortsatte i en eller annen form for kapasitet, også Paisley. Han var ikke komfortabel med pressen på samme måte som Shankly, og hadde hatt godt av å lære litt fra skotten. Drar man til Anfield i dag, vil man ikke være i tvil om hvem den viktigste mannen i klubbens historie er. Shankly er overalt, blant annet i form av en bronsestatue utenfor The Kop og Shankly Gates ved Anfield Road. Men skotten selv fikk aldri sett noe av dette. I motsetning til Matt Busby, som fikk både Matt Busby Way, ble gjort til president i Manchester United og fikk en suite oppkalt etter seg i sin levetid. Andre steder ble Shankly godt mottatt. Han fikk blant annet stående applaus på Goodison Park da han dukket opp der på åpningskampen i 1974-75-sesongen, og i Workington åpnet i Shankly Lounge i 1980. Men han fikk en testimonial-kamp på Anfield i 1975. Det var stappfullt på tribunene, og han snakket til folket etter kampen. Jeg takker dere for deres lojalitet til meg gjennom mine år i Liverpool, den flotteste delen av livet mitt. Ingen mann kan føle seg mer stolt. Ingen mann kan føle seg mer velsignet, og ingen mann kan ha flere venner enn meg. Dette betyr mer for meg enn noe annet. Gud velsigne dere. Han innrømmet senere at han holdt på å begynne å grine da han gikk ut på banen. Der han følte en kald skulder fra styrerommet, var det bare varme fra supporterne. Han ble blant annet tildelt en sølvkopp som var inngravert med «Two shanks with thanks, a fan». Han fikk et enormt takkekort med tusenvis av signaturer fra en supporter på The Kop. I dag er det som sagt ingen tvil om hvorvidt Shankly blir verdsatt. Og det tror barnebarnet Karen at han hadde likt. I think the supporters kind of saved him after he retired. He did talk about that a lot. You know, he might have been not treated perhaps as he thought he should have been by the club or whatever, but the supporters were always supportive, always. And I think he really, really appreciated that. And so anything that, you know, reflects the
the love of the supporters for him. I think he would absolutely, yeah, of course he'd love that. Or the fact that they still sing his name, or, you know, there's still a song where he's mentioned. Yeah, anything like that would be amazing for him, I think. Forholdet med Liverpool hadde altså surnet litt, men forholdet til engelsk fotball langt derifra. I årene etter at han ga seg som manager, fikk han stadig telefoner fra andre klubber og managere i landet som ba om tips. Han hjalp Ron Yates og så John King i Tranmere, og han hjalp til i Wrexham. Han trente med Everton på Belfield i stedet for Melwood, og han hadde også sitt eget program på lokalradioen Radio City. Bill Shankly var i en fantastisk form. Han var topptrent. Han levde sunt, uten røyk eller alkohol. Derfor var sjokket stort da han i september 1981 måtte fraktes til Broad Green Hospital etter et hjerteinfarkt. På sykehuset fikk han enda et hjerteinfarkt, og den 29. september var han død. Bill Shankly died earlier today, just one month after his 68th birthday, and football will never seem the same without him. So fit. He was so fit. He did, I mean, I think we were just so shocked when he went into hospital. It was kind of sudden, and I think if I remember rightly around that time, I can't remember if it was my mum told me that he had had a few heart episodes and not told anybody about them. He was that kind of person. He didn't want to go to the doctors. He didn't want to go to the hospital. He would probably just carry on. And maybe if he'd told people that they're, you know, because there was a history of heart conditions in the family. I think one of his brothers died actually at the match, at the football, at a football match, had a heart attack. So there was a history of heart problems. But if maybe if he'd told people, then he might have, you know, survived for a lot longer. And of course, his death came as a worse. But I think that would maybe be a contributory factor. Loneliness and things, that can happen because he was always fit and well, and it was his heart. I just don't know. But he had the good, he had the life he wanted. Kevin Keegan var blant mange spillere som delte sine tanker til Granada TV, som sendte en hyllest til Shankly samme dag som dødsfallet ble kjent. He's the sort of man you never thought would die. You just imagined the world to go on, and you honestly thought that he would be there when no one else was left. But I think in some ways it's a sort of way, if anything was to happen to him, it would have been terrible if he had to come and sit in a wheelchair and things like that after another stroke or something, because anyone who knows the man knows that he wanted to be involved with everything. He wanted to be out and about. I think he covered more games in the last 3 or 4 years than he did when he was managing. You know, he never ever lost his verve for the game, and I'm just pleased, again, for purely selfish reasons, that I saw him up at City when we played Man City 2 weeks ago. I was able to chat with him. That, you know, I'm lucky. I'm probably, apart from his close family, Ness and the daughters, I think I got as close as any footballer could. And I've got a million memories of him, which for me is a real bonus. Så var det Mats Busby da, erkerivalen som viste seg å være en veldig god venn. We were very, very good friends, very close friends, and over many years. Later on, when he became manager, he was a keen competitor, as we've had before, and I had problems with him because he was always fighting every inch of the way, and we arrived at a situation where Bill Shankly was a danger to us. And from there, we obviously had a conflict at times, but he laid the foundation there. He laid a foundation at Liverpool, winning cups and leagues and that type of thing, which made the club great, was great for the game, great for football, and the manner which he was, because he was quite a character, a strong character. Han har jo mange sitater, ikke sant? Og et av dem var vel det at var et eller annet noe sånt som at han visste ikke når han kom til å dø og sånt, men når han døde så håper han det at dem som så på han sa, der ligger en veltrent mann, det er en fit man, sa. Og det gjorde det nok. Det var et sjokk, for at han var ikke mer enn 68 vel, og i god form, så det viser at vi
Vi kan alle være sårbare. Det er klart, det er en mann som hadde sikkert levd under mye stress og sånt noe for så vidt, men hvor mye hadde å si at han ikke hadde vært manager og sånt, det vet jeg ikke. Det kunne minne om en landesorg. Labour-partiet hadde konferanse på samme tid, og de reiste seg i et minutt stillhet for mannen med ganske like verdier som de på papiret sto for. I Liverpool ble flaggene senket til halv mast. Yeah, I remember as well there was so I remember his funeral because the main thing I remember about that is as the funeral car went up Belfield where he lived, so there were a lot of Everton supporters with their you know their blue shirts also. It still makes me feel very emotional. That's when you realize how much people really loved him. Begravelsen ble holdt i den enorme Anglican Cathedral i Liverpool, og både Liverpool og Everton-supportere sto gatelangs for å hedre mannen som hadde gjort så mye for fotballen. Jeg tror det at det, hvis du skal skrive historie, eller skrive historien som også fotball, hvis du skal se på hvor store folk er, se på begravelsen. Hvis det er en begravelse hvor det er veldig interesse, ikke sant, og alle stiller opp og sånt nå. For meg så er det en sånn sterk indikasjon på at det her var en stor mann. Og Bill Shankly som var gatene fulle, ikke sant, hele veien. 1400 mennesker var inne i selve katedralen, der Tom Finney, Bob Paisley og Kevin Keegan holdt minneord. Jerry Marston fra Jerry and the Pacemakers sang You'll Never Walk Alone. When Jerry Marston played You'll Never Walk Alone in the cathedral, and there were hundreds and hundreds of people. The cathedral was absolutely packed, and it was packed outside as well. And I don't think I'll ever forget that. That was so emotional, just hearing You'll Never Walk Alone in the cathedral being played by Jerry Marston. I mean, that was unbelievable. For my pal Shanks, God bless him. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the rain, walk on through the rain, though your dreams be tossed and blown. På første kampen på Anfield etter hans dødsfall ble et banner rullet ut på The Kop. Shankly lives forever. Shankly, hans generasjon, også Bob Paisley, Matt Busby, Don Revy, de store gutta på den tiden, Bill Nicholson i Tottenham. Den var på en måte siste del av en generasjon. Jeg kjenner meg igjen i besteforeldra mine, hvor det var en tid hvor folk generelt hadde begrenset med penger, hvor det måtte være nøysom. Shankly kom jo fra et gruvesamfunn. Faren hans var skredder, men han kom fra et gruvesamfunn, ikke sant? Og så fremtiden var i utgangspunktet at enten så kunne han bli fotballspiller, så kom han ned i gruva. Men den nøysomheten, den hva skal jeg si, hvor mye de tok vare på familien sin. Det var kanskje noe litt religiøst der, at du gikk i kirken på søndag for eksempel, sånne ting. Det fascinerer meg litt, og han er en av de siste av dem, ikke sant? Altså, han, jeg har vært hjemme i det huset han bodde, og det er et hus med bra standard, men det er ikke noe ekstra for så vidt, men altså, selvfølgelig i forhold til de som var på dokken, så var det et fint hus, men
Men Shankly, hvis han hadde heller penger i lomma, han, og hvis han så en fan eller et eller annet, eller en billett, for eksempel. Så en fan, har du billett til kampen? Nei, ja, ta disse. Ikke sant? Altså det var et eller annet der. Han var... Jeg tror han var veldig takknemlig. Altså de var jo fem brødre, alle spilte fotball. Jeg tror han var veldig takknemlig for det livet han fikk. Den entusiasmen han fikk. Igjen, altså jeg snakket med Roy Evans om den, og jeg tror, helt ærlig, så tror jeg kanskje i Liverpool, i Butrum, så var kanskje Joe Fagan en større idol for Roy Evans enn Bill Shankly, men det han synes var veldig fascinerende og ekte med Bill Shankly var den gleden han hadde for livet, ikke sant? What a fantastic day, kom en om morgenen, ikke sant, og det hølger han her. Boss, it's raining. As long as we have some football and a piece of green grass, you know, alt var greit. Og jeg tror det var sånn han var. Altså, det er en fantastisk, ja, glad i livet og glad i familien sin. Og ikke minst også glad i Liverpool. Han skjønte de menneskene der, og dem skjønte han. I would just like to say, Bill Shankly did this a wee end, but didn't live for himself. He lived for the team, he lived for his family, and he lived for the city of Liverpool. He loved Liverpool so much. Liverpool people are the same as Glasgow people. So, so friendly. But the East Coast, Scotland, Edinburgh, different ball game. Shankly døde i september 1981. På samme tid var det industriell uro i landet, som blant annet førte til de kjente Toxteth-opprørene i Liverpool den sommeren. Statsminister Margaret Thatcher sa etter hvert det kjente sitatet «There is no such thing as society. Det er bare individuelle menn og kvinner og familier». Kontrasten kunne ikke vært større til det Shankly sto for, det Glenn Buck sto for. Han fulgte ikke noe parti, men han fulgte en sosialisme som han anså som en levemåte. Jeg tror at den eneste måten å leve og virkelig lykkes på er ved en kollektiv innsats. Med alle som jobber for hverandre, alle hjelper hverandre, og alle får en del av belønningen på slutten av dagen. Det er kanskje å be om for mye, men det er sånn jeg ser fotballen på, og måten jeg ser livet på. Yeah, well, my views are socialistic views. Mm. In all aspects. Not that I'm a radical, I'm a militant man, you know, because I think that everybody should help each other. And football, we prove conclusively that we at Liverpool, and other clubs as well, and Preston, had a team that they all helped each other. And consequently, every one of them was capped for this country. So by playing collectively, they got individual honours. Så klart hadde han den holdningen. Livet rundt gruvene i Glenbuck hadde vært brutalt fattige, men der viste også noe av det beste i mennesket seg. Alle jobbet for hverandre. Alle gjorde sin del, og sammen hadde de fine stunder på fotballbanen, rundt et kortspill i Akebakken. Sammen satt de preg på fotballverden, og med disse holdningene, den arbeidsmoralen, kom Bill Shankly, Wally Shankly, til Liverpool, og børstet støv av en sovende kjempe. Det var ingen vei tilbake etter at grunnmuren var lagt, bygget på en ekstrem dedikasjon til spillet, og at bare de som var villige til å blø for drakta fikk plass. Fotball er kanskje ikke viktigere enn liv og død, men når man står på The Kop og hører brølet fra de røde supporterne, kjenner historien i veggene fra fordums tid, så føles det ganske verdifullt. Og mye av det kan vi takke Bill Shankly for. Walk on, walk on with hope in your heart, and you never walk alone. You never walk alone. Shankly. The best word I can say but will describe this was boom. Ooh, what was this? It was really good.